Sånn, da ruller vi. Ja, da det jo bare å velkommen til andre episode av Abrahamsen Show. Det, ja, jeg vet ikke hvordan de introene blir enda, men jeg har jo med meg Jonas Bergland. Hei. Hei. Tusen takk for at du ga til å bli med. Ja, bare hyggelig det. Ja. Det jo, man måtte si ja til spennende nye prosjekter, ikke det man sier? Ja, det var fascinerende med enda en komiker med en ny podcast. Det vel, ja, ja, det blir jo... Det blir jo på en måte aldri nok av de. Nei, det klart det noe vi trenger mer av. Mm. Men jeg kan se for meg at du får sikkert litt rare forespørsler også. Jeg vet ikke om jeg får rare for... Jo, altså, man får jo en share med sånne der podcast-forespørsler. Men det har gitt seg litt nå, faktisk. Ah, ja, ok, ja. Men jeg får ofte sånne forespørsler om å uttale meg om ting som... Jeg egentlig ikke er ekspert på, men bare ja. Fordi jeg også lege, så er det sånn, kan du snakke om hva slags helseutfordringer unge har for tiden? Ja. Og så har jo, det kan godt tenke seg at jeg privat har en tanke om noe av det, liksom. Ja. Men hvis jeg skal uttale meg i P2, så vil jeg jo gjerne vite akkurat hva statistikken er på akkurat det. Ikke bare sånn, hva jeg tror du... Folk har av utfordringer for tiden. Så, så folk tenker, jeg vet ikke, altså noen har vel en litt sånn der forutnyttatt feil, oppblåst formening om at leger bare kan all statistikk. Ja, ikke sant? Alt, du er lege i alt, liksom. Ja. Ja. Men du praktiserer fortsatt, ikke det? Ja da, jeg på et sykehjem, så jeg sitter... og forvalter livet og helsen til de gamle og døde. Ja, eldre bølgen i dine hender. Ja. Ja. Men det er ikke 100%, eller er det? 60%, ja. 3 dager i uka. Ja, mm-hmm. For det er jo, faen det er jo, du, jeg bare ser at du selger jo så inn i helvete mye billetter for tiden, at det er jo, så det er utsolgt på hovedscenenplater 3-2 ganger hver kveld med deg nå. Ja, da, det går veldig, veldig bra, ja. Så det er jo kjempegøy. Og så er det litt rart, fordi på et eller annet tidspunkt så tenker man at det er det normale. Ja. Og så glemmer jeg at det er ekstraordinært. Sånn at jeg i stedet for å være helt sånn sinnssykt fornøyd med at det er utsolgt, så blir man sur hvis det er noe ledig. Ja, ja, ikke sant? Ja, men det blir sånn med alt da. Ja. Man bare vender seg til det. Ja. For det er jo sånn, det er tredje soloshowet ditt nå. Ja. Ja, og så har det liksom bare blitt mer og mer per show, eller? Ja, altså det som skjedde, altså første soloshowet var jo da det som hette Dr. Bergland og den alternative medisin. Det var jo, ble satt opp på klubbscenen, og jeg var veldig fornøyd med det. Ja. Og det solgte, jeg husker ikke helt hvor mange forestillinger jeg hadde, men det var vel litt over 100 kanskje, og så solgte det rundt 30 000 billetter. Ja. Og det var straks over rundt, altså rett under 2 år da, med okay. Spilling. Ja. Og det var jeg sånn, jeg var ganske fornøyd med det, og tenkte sånn, ok, nå har jeg jo på en måte fått til det jeg hadde lyst på, for jeg tenkte jo bare, hvis jeg har et soloshow en gang, så er jeg fornøyd med livet mitt. Ja, ja. Og så var det noen i Stand Norge som sa sånn, ja, nå driver vi bare med bygging. Nå bygger vi navnet ditt. Jeg bare, jeg bygger navnet mitt? Jeg har et fucking soloshow. Dette her er jo ikke... Nå er jeg på topp. Ja, for det er begrenset hvor mange som selger 30 000 billetter i Norge. Ja, jeg tenkte jo liksom, det må jo være... Faen meg, dette er jo helt rått, liksom. Ja. Men da også var jo turnéen min var jo på sånn barer og samfunnshus rundt omkring, liksom. Ja. Og jeg kjørte buss og leiebil og... altså, det var veldig sånn lavbudsjettsopplegg, da. Mm. Men jeg var dødsfornøyd. Jeg synes det var helt konge, liksom. Ja. Og så, når jeg skulle da ha det andre soloshowet, som da hette Dr. Bergland bryter taushetsplikten, så var det litt sånn trangfødsel. Altså, jeg tenkte ikke helt at... Jeg mistet litt motivasjonen av å skulle ha showet, egentlig. Okay. Litt på grunn av Henrik Fladseth. jeg var på humor, hva heter det der? Det der humor,
grejen upp i Bergen. Ja, ja, humordager eller ett eller annat i Bergen, ja. Så humorfest heter det. Ja. Och då är man ju där uppe, ikk sant? Hade satt upp någon spotter på Riks och det var ju show överallt liksom och då var ju det här premiären min var väl ett halvt år undan då. Okay. Nog i den stilen där. Kanske lite längre då, men jag var i alla fall jag testade materialet till det den föreställningen för jag hade liksom blivit enig med Stan Norge att jag ska sätta upp en till då. Mm. Selv om jag var lite sån medium motiverad jag tänkte ja. Sånn, ja men jag har ju haft det du har liksom klart det ja klart det jag skulle ja. Och så var vi och så det där storshowet som Henrik satt upp då som hette Kvarulant mm. som var så jävligt gøy liksom jag var där med en kompis och det var sån fy fan hur morsom han fyren där är Och så skulle jag rätt efterpå skulle jag dra på Riks och testa nytt material till den föreställningen då. Ja. Så det är ju sån okej, det är ofärdigt material men man tänker ju liksom sån jag är ju så pass rutinerad att det bör i alla fall fly lite då. Ja, ikke sant. Och så blir det säkert farga av akkurat så Henrik också. Ja. Och så var det ju sån jag gick av det, altså det funket helt greit. Jeg gjorde 20 minutter, noe av det var nytt som testet til det, og så var det noe som man liksom sånn, man ja, har noen sånne jokes bare for å ha flyten. Ja, ja. Og så når jeg gikk av, så pleier det jo som regel å være sånn, hvis du har en kompis med deg, så det sånn her, faen, det var kong liksom. Men da var det sånn, ja, det du burde gjøre, vet du. Oh. Og så sånne tips fra folk som ikke driver med stand-up også stort sett verdiløse. Ja. Men det var også det var komikere der som også hadde vært og sett Fladseth, som var sånn der, ja, for det er det Fladseth gjør, som jeg var sånn, å fy faen. Motivasjonen gikk så i bøtta, og så tenkte jeg sånn, vet du hva, dette er jeg for dårlig, rett og slett. Ja. Det var såpass, ja. Ja, altså jeg var helt sykt litt motivert. Ja. Og så... Nå bare forteller ja, jeg. Ja, kjør på. Ja. Ja, det bra. Og så, dette her var vel i mars, tror jeg, de der humorfest var. For da vi rundt 2017-16, det? Det vel i 2016-17, ja, rundt der. Ja. Og så tenkte jeg, greit, jeg må bare kaste alt jeg har av temaer inn i liksom et slags ark, og se hvordan det ser ut hvis jeg bare tar alle de tingene jeg har lyst til å være innom i det showet i en strekk da sånn at jeg ikke liksom sånn plukker ut en ting isolert bare har det i en sammenheng da så gjorde jeg det på et sted som heter Kampen altså oppe på Kampen jeg husker ikke hva selve stedet heter men det er plass til sånn 20 stykker der. Er det det lille, er det det heter? Er det, ja, kanskje er det. Jeg tror det var et sted som ble lagt ned rett før jeg begynte, eller noe sånt, som ja. Var på Kampen, som var lite. Ja, ja det bittelite. Ja. Mm. Og da hadde jeg ikke en settlist engang, jeg hadde bare et ark hvor jeg bare skrev ned, altså sånn, ikke etter hverandre engang, bare sånn, ikke vink, altså sånn, bare masse temaer, sånn, ok, jeg skal innom det her, og så la det på en liten sånn krakk foran meg, så bare sånn, jeg skal innom disse tingene. Og så liksom stoppet seg en løype på hvordan, altså det showet varte vel kanskje i 3 kvarter, 50 minutter eller noe sånt. Mm. Og så funket det ganske bra. Ja. Og da fikk jeg liksom trua igjen, og så når det hadde premiere, som da var i februar, var det, 2017. Så... gikk premieren helt sykt bra og så var jeg sånn ok, nå, det var digg liksom mm. og så tenkte jeg jo med den erfaringen jeg hadde med det forrige showet at ja ok, da spiller man liksom x antall show på klubbscenen ja. Og så det var det liksom mm. Men så solgte det så inn i helvete raskt. Okay. Så billettkontoret på Stand Norge var sånn, ok, vi skjønner ikke helt hva som skjer her, liksom. Men det der showet ditt er veldig, veldig populært. Og det var jo fordi anmeldelsen var så gode, ikke sant? Ja, ikke sant, ja. Så hadde jo veldig drahjelp av det. Og så ble det bumpet over på hovedscenen på Latter. Jeg spilte sånn 50 forestillinger på klubbscenen først, og så gikk det over på hovedscenen. Ja.
Og så skulle vi på turné, og da med den forrige forestillingen så hadde jeg vært i Olavshallen på den amfiscenen, den tar ja, 400, ja. Noe sånt. Og så ringte de fra Sam Norge og bare sånn, ja, vi vurderer liksom Olavshallen, og vi vurderer den store salen. Mm. For det den 1200, ikke? Okay. Den 1200, ja. Og så var jeg sånn, ja, altså, vi solgte jo liksom nesten ut den amfiscenen forrige gang. Ja. Og så var de sånn, ja, men jeg tror kanskje hvis vi liksom satser litt høyt, så går det liksom. For det er en rar psykologi i det der billettgreier. Ja. Hvis du på en måte poserer som om du er stor, så tror folk på det. Ja, sånn, ja. Det er sånn, hvis du er en tryllekunstner da, ja. Og gjør helt sånn kjipe triks, men hvis du har en veldig fin jakke, så ser du som det er veldig mer imponerende. Ja, det er gøy. Ja, ikke sant, jeg skjønner meg. Så det ble satt opp på hovedscenen, og så gikk det... ble utsolgt veldig fort. Oi. Og så ringte de fra Samme Norge og sa sånn, du, vi lurer på om vi skal sette opp dobbelt den dagen. Og jeg var sånn, vet du hva, nå er dette her bare artig uansett. Ja. Sett opp dobbelt selvfølgelig, gjør vi det. Det er jo en vits liksom. Så ble den også utsolgt. Og så sa de sånn, du, dette er høres kanskje litt rart ut, men vi vurderer tre på i Olavshallen den dagen. Jeg bare, ja, ja, selvfølgelig. Men da begynner man å lure på, sånn, er dette, kommer jeg til å klare å gjøre tre? For å gjøre tre forestillinger på en dag, det var jo en time og et kvarter det showet, liksom. Ja. Altså at man må konsentrere seg veldig for å liksom, ikke falle ut. For at man har, ja. Ja, og så er det noe med... Altså, sånn, sa jeg det her i stad, eller var det de, noe? Ja, ikke sant? Ja, ja. Den greien der. Og det leverer et bra produkt, altså bare ikke komme seg inn med å levere en bra produkt, da. Det ja. Tar litt energi. Ja, ja, du må holde liksom veldig konsentrasjonsnivå opp, da. Men i hvert fall så ble den tredje også utsolgt. Og etter det så ble det sånn, da skaper en sånn type hendelse, skaper en sånn eget gravitasjonsfelt. Det har ikke noe å si om showet er veldig bra, eller hvem jeg er, eller sånn sånn. Jeg tror ikke folk visste hva jeg het en gang. De bare visste at det er det legeshowet som selger veldig bra. Ja. Det skal man se. Okay. Og da ble det en sånn ting som gjorde at det bare gikk av seg selv. Så det spilte jeg da nesten tre år, 273 forestillinger, og da blir man koko etterhvert. Ja, ja, ja. Og så blir man da alt for godt vant, ikke sant? Man blir jo at, altså man tror at det er den, altså den normaliteten du får da, tror man at, ja, nå er jeg så flink. Ja, ja, ja. Men det stemmer jo ikke. Nei. Så det kan jo bli borte like fort som det kommer da. Og det må man være liksom klar over. Men det, for det, hvis du liksom setter deg ned og faktisk tenker på det da, hvor sykt det er at, sånn som bare i Trondheim da, at det kommer 3600 mennesker som ikke du aner hvem er, som kommer for å betale sikkert 500 kroner da, for å se på deg snakke i mikrofonen i en time. Det er jo helt sånn... Nei, det er helt absurd. Ja. Og jeg husker at... Og det er sånn som en, jeg tenker veldig sjelden på akkurat det der, men jeg husker når jeg begynte med stand-up, så husker jeg at det var, da sto jeg på det som da het Lille, i regi av Reistad Komikerklubb, okay, ja. Jonny Kristiansen og den gjengen der. Og da inviterte jeg jo venner og familie og, ikke sant, som kom og så var det jævlig, det var jo veldig kick, ikke sant? Ja. Og man ble kjent med noen andre komikere, og det var sånn, det var veldig gøy opplegg. Så husker jeg var på en sånn RDK-arrangement hvor det var, det skulle være noen seminargreier, så var det noen mat, og så stod jeg i matkøen, og så var det en person der som jeg da, som var komiker som jeg aldri har hilst på, men som var sånn der, åja, du er han, er det du som er han Jonas, han med den og den type stilen, du takker mikrofonen ut av stativ og du står sånn, så jeg bare sånn, ja, det er faktisk meg. Ja. Og da husker jeg en kjemperar følelse av at det er en person som jeg ikke vet hvem er, som vet hvem jeg er. Ja, ja, sånn, ja, ja. Det synes jeg var helt rart. Ja. For inntil da tenkte jeg sånn, ja, det er jo bare mine venner og familie og sånne ting, og så går, eller alle andre som ikke vet hvem jeg er, de går ut og så har de glemt ja, man tenker jo, ja. Man har sett på en måte. Ja. Så det var en veldig sånn underlig følelse. Og nå er det jo da folk kommer fordi de skal se mitt show på en måte. Ja.
som är nästan usunt hvis du tänker för mycket på det för att man blir ju man ja. Ja. För så att du la ut på Instagram att du nå var det de sista extra föreställningarna. Men det är väl mest för att det är väl nästan för att inte du har lust att göra show mer. Alltså du kunde ju hållt det gående och sålt huvudscenen flera gånger och så är det lite sån. Ja, alltså nu är det ju jag får ju spørsmål om kan vi doble den og den datoen og kan du da og da og sånn og så må jeg være nøy på å si jeg da for nå spiller jeg jo da den tredje forestillingen ikke sant? Som ja. Heter Dr. Berland uten grenser og den og så går jo veldig bra men jeg fikk en knekk på den forrige runden hvor jeg skjønte at det, og jeg har ikke uendelig med energi Nei. På en måte så Jeg har blitt litt mer sånn, var da, på å ikke gå på samme type smell på okay. den runden her. Sånn at, men hva det som gjorde at, var det for mange forestillinger, det som gjorde at du fikk knekken? Ja, liksom? Ja. Jeg tror jeg bare hadde det litt dårlig, og så tenkte jeg, så lenge jeg bare jobber, så kan jeg fokusere på det, liksom. Ja, og ikke hvordan livet mitt Så da satte jeg opp doble forestillinger, overalt og for det solgte jo så bra ikke sant? Ja, ja. Så jeg kunne gjøre det hele tiden og så plutselig så begynte ting å gynge litt og jeg fikk noen panikkanfall og sånn ja. På scenen og på scenen og det var helt ufattelig ubehagelig ja. Selv om man tenker sånn ja det jo bare et show man kan jo bare gå av liksom ja, ja. Og så sitter masse folk og skuffa og har masse spørsmål ja. Men det føles virkelig som at det veldig Altså, du vet jo hvordan det altså det å stå på scenen, så har du på en måte en pliktkontrakt overfor publikum, om at de har kommet for å se deg, og du må levere et eller annet, ja, ja, ja. Liksom. Altså, bare det å fortelle en vits som ikke så veldig bra, da, ja. Jo et nederlag, liksom. Ja, kjempevondt. Fordi at man tenker sånn, de her har jo har forventet å skulle kose seg, og nå gjør de ikke det. Ja. Så da har jeg feilet, på en måte. Og så blir det sånn, ikke for det blir ekstra intenst for deg da. Sånn der, altså det sånn som jeg da, som loker rundt på klugkvelder. Ja. Da det sånn, ok, det var en, hvis det går dårlig med meg en kveld da, så var det sånn, ja ok, det var en komiker som var dårlig, men de andre var jo gøy. Mens for deg så det liksom sånn, ja nå kan vi komme til for å se Jonas, så vi har betalt dyre penger og vi skal kose oss. Ja, det akkurat det. Og så det sånn, bare det å være på en sånn klubbkveld da, så føler du jo, du individuelt fortsatt, du har brutt et løfte overfor publikum. Ja, ja, det sant, ja. Sånn at du, du har ikke holdt det du på en måte implicit lovte da. For du har sagt sånn, kom og se på meg. Ja. Jeg heter Espen Abrahamsen. Ja. Jeg en gøy alfyr. Ja. Og så kommer de, og så det... kanske en vits som ikke går sånn som du ville da, så går du og tenker sånn, ja, der holdt jeg ikke det jeg lovte på et vis da. Eller jeg tenker i hvert fall litt sånn. Ja. Så når du da får et panikkanfall på scenen og tenker sånn, åja, nå vet jeg ikke hva jeg skal si, og jeg vet ikke hvordan det å egentlig stå oppreist. Nei. Det det jeg må prøve å fokusere på nå. Hvordan, ok, jeg står her, jeg holder mikrofonen, det ser veldig ut som at jeg har full kontroll, men hold den posisjonen, ja. Drikk litt vann, og så prøv å liksom komme inn i det igjen, liksom. Fordi bare, fordi, jeg har ikke hatt sånn ordentlig panikkanfall, selv om jeg har bare hørt at det kjennes ut som du skal dø. Ja, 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 ja. For det akkurat den samme fysiske, altså fysiologiske reaksjonen du har i kroppen, som hvis du tror du skal dø, da. Som at du henger liksom på et stup, ja. Og tenker sånn, nå... Så det akkurat de samme mekanismene i noe som heter autonome nervesystemet som, ja. Som spiller inn da. Ja. Adrenalin og sånt. Det et overlevelsesinstinkt. Ja. Sånn at så det føles helt reelt veldig alvorlig for deg. Selv om man i praksis bare kunne si sånn, fuck det her, jeg går av og slapper av på en sofa liksom. Ja. Dette jo bare jævlig ubehagelig. Men ja, nei, så jeg, i lyset av noen sånne erfaringer da, så tenkte jeg at sånn, denne runden her, så skal jeg ikke havne i det uføret der. Nei. Så da har jeg på en måte begrenset litt antall kvelder på rad, jeg har doble forestillinger. Og så har jeg også begrenset spilleperioden da, sånn at jeg kunne nok kanskje spilt showet til høsten også. Men akkurat
akkurat nå så tror jeg ikke jeg kommer til å gjøre det. Nei. Men så nå spiller jeg liksom frem til mai, og så får jeg se hvordan følelsen da. Ja, ikke sant. Men det jeg lurer på, for det, i hvert fall mitt inntrykk av deg, er jo at du ikke, altså du kan ta feil, men at du liksom ikke på søken etter å bli sånn, altså det ikke sånn der i rampelyset, bare for å være i rampelyset. Det virker ikke som du sånn, ja, jeg skal bli kjendis. Nei. Også, men likevel så selger du så mye billetter. Altså, hvordan startet det? Liksom, hvorfor kom det så mange på klubb? På mitt show? Ja, første show da. Nei, det tror jeg nok handler om, altså, bare for å ta det ene først da. I starten, da jeg begynte med stand-up, så synes jeg det virket litt som besnærende å være litt kjent. Ja. Men det var litt mer den der, jeg skal vise alle at jeg kan duge til noe, liksom. Mm. Så det litt den der, hva skal jeg si, mobbeoffer-faktoren som veldig mange komikere har, liksom. Jeg har lyst til å synes, fordi jeg ikke syntes, jeg var ikke kul på skolen, liksom. Nei. Og så, etter hvert som man skjønner at den delen ikke er så veldig spennende på en måte. Det er ingenting egentlig. Nei. Du får ikke noe ut av det annet enn du får veldig mange kjedelige samtaler med folk du ikke kjenner. Ja, ikke sant. Så det å være litt kjent betyr bare at folk kommer bort til deg og stiller de samme spørsmålene som alle andre har stilt om det samme. Som du må svare på. Så du er bare noen langt dødskjedelig intervju som ikke blir distribuert noen sted. Okay. Så du er en dårlig podcast konstant. Ja, egentlig liksom. Og så var det jo en ting som vi på en måte ikke hadde tenkt helt på da jeg satt opp det showet. For i starten så var det jo liksom sånn, jeg var jo... Den første forestillingen, Dr. Berland og den alternative medisin, var jo, jeg var usikker om jeg skulle ha med sånn Dr. Berland-prefiks, liksom, eller jeg bare skulle kalle det Jonas Inge Bergland, eller hva, liksom. Men det skulle jo handle om alternativ medisin, så da var det naturlig å kalle Dr. Berland, da. Mm. Og så ble det naturlig å fortsette det til neste forestilling, og så var det sånn, ja, selvfølgelig, det er jo helsepersonell i hver jævla by, ja. I hele landet. Selvfølgelig, ja. Og det er jo en ting vi ikke hadde spekulert i, liksom. Men når du kaller noe for Dr. Bergland, og ikke Jonas Inge Bergland, så er jo det et utrolig mye bedre salgstriks overfor helsepersonell. Selvfølgelig, ja. Eller folk som synes at ting som høres akademisk ut er spennende, på en måte. Ja. Så det Dr. Bergland-greiene er jo mer kjent enn mitt navn. Ja. Folk tenker jo mer liksom sånn, det er legegreiene enn ja, han Jonas liksom. Ja. Sånn at tror jeg da, det er min teori. Så, men er du liksom fortrolig med det? Er det noe, altså, er det, ja. Jeg har ikke noe, det er jo egentlig kjempefint, for jeg har ikke noe stort behov for å ha noe mer mas liksom. Nei, det går bra, jeg kan selge show, og så er jo måtte den kjendisfaktoren er jo egentlig helt verdiløs, annet enn at den åpner noen dører til å være med på gøye ting, hvis man har lyst til å være med på gøye ting. Da. Ja, men fordi, var du, sånn som du satte på det første soloshowet ditt, da, var du liksom allerede litt kjent da? Eller? Nei. Men det er bare, var det anmeldelser? Jeg bare føler at... anmeldelser og sånn, ja. Nei, altså... At du, på showet da? Mm. Ja, det var det jo. Ja, at de var gode, må ha vært gode, i og med at de solgte så bra på den første forestillingen. Ja, der fikk jeg vel en femmer i Aftenposten, tror jeg. Ja, og da betyr det enda mer enn det du gjør nå, kanskje? Hva sa du nå? Det hjalp det kanskje enda mer enn det du gjør nå, da? Eller, ja, jeg tror nok anmeldelser fortsatt hjelper en del. Ok, ja. Men så tror jeg nok, sånn min erfaring er at den beste på en måte salgstrikset man kan gjøre er å liksom klare å skape en liksom buzz. Ja. Altså at hvert show du gjør, så skal du gjøre det så til fingerspissene perfekt, at folk går ut der og bare sånn, shit, det er jo jævlig bra. Ja. For at hvis de gjør det, så forteller de den historien videre. Hvis det er litt slappt, så forteller de ikke en fuckings historie, liksom. Det er ingen som, da har de glemt 2 minutter etter at de går ut, og så går de og gjør noe annet, liksom. Hvis de går ut og tenker sånn, shit, det var faktisk ganske imponerende, liksom. Ja.
Og det går ikke bare på materialet, det går også på hvor mye du lever deg inn I ting, og hvor mye du klarer å formidle de tingene du har skrevet. Da. Mm. Så jeg tror det en mye bedre salgsstrategi å gjøre bra show enn å ha en bra anmeldelse. Fordi anmeldelsene, de jo ingen som leser de annet enn akkurat den dagen det showet var premiere. Du går ikke inn og leser anmeldelser på et show som hadde premiere for et år siden, liksom. Nei, ikke sant. Så du kan jo se de terningkastene og sånne ting, men de, man blir litt nummen på det også, ikke sant? For det står jo terningkast hit og dit, liksom. Alle som har terningkast har en femmer eller en sekser. Mm, ja. Sånn at det blir jo på en måte litt sånn inflasjon I akkurat det, da. Ja. Så, men sånn word of mouth og lage en buzz på at folk skal liksom fortelle til venner at det burde du se fungerer, tror jeg. Ja. For jeg tenker det jo ikke så mange, jeg føler ikke det så mange stand-up-komikere som bare, ok, han kjent fra stand-up da. Nei. Det veldig mye sånn, det må være, det jeg glemmer sikkert om, det vel deg og ja, Dag da, altså... Mm. Som ikke liksom ikke har, ja, vi har ikke gjort så mye TV. Som ikke gjort så mye TV. Nei. Så som bare har bygd show for show, og ja. Så kommer det flere og flere publikum. Ja da, og det jo litt sånn den der, man må jo huske på at Dag og jeg har holdt på jævlig lenge da. Ja, det det, ikke sant, man glemmer så, det. vi har jo liksom, altså Dag og jeg var på nykommerturné sammen I 2006. 2006? Ja. Da dro Dag og Sigrid Bonde Tusvik og Nilsi og jeg på sånn nykommerturné på sommeren. Ok. Ja. Hvor vi reiste rundt på, jeg vet ikke, 15 forskjellige steder liksom, og spilte for ja, alt fra 20 til 70 personer I forskjellige barer og bakgårder og sånn. Det jævlig kult, altså det jævlig kult at det var den gjengen da, ja. Å se tilbake på nå. Ja, ja. For det har gått rimelig bra med alle fire. Ja, det er veldig kult det, så altså man holder jo på over lang tid, og så lenge man fornyer seg og på en måte gjør OK show, så vil det bygge seg en viss hukommelse hos folk, at ja, det en komikerfyr liksom. Ja. Mens sånn at du legger ut grunnlag der da over mange år, det veldig nå med sosiale medier så det jo litt lettere å på en måte skape en following da. Mm. Da føler jeg meg jævlig gammel, men vi hadde jo ikke det. Nei, ikke sant. Nei. Ja, det sjukt å tenke på. Ja. Vi hadde faktisk ikke det, så det liksom Facebook der det kom mars 2007-2008 liksom. Jeg hadde jo Dag her I forrige episode, han sa han gjorde showman I 2010, og da var det så vidt noe Facebook-greier, tror jeg. Ja. Ikke sant? Så han hadde jo ikke, det var ikke noe greier, så det var vel rundt, det ble kanskje ikke stort da, før kanskje etter det. Nei, jeg lurer på om jeg, ja, det var vel rundt, jeg husker at Blymanda var jo det der konseptet som Martin Beier og Morten Ramme og Odda og Sigrid og Henrik Todesen og sånn holdt på med, ikke sant? Mm. De var på betong og fabrikken og sånn, og hadde show hver mandag, første mandag I måneden da. Som var sånn sketcheshow som var mye ymse liksom, men det var ganske gøy. Og så var det jo stort sett folk som kjente de, og noen litt sånn engere krets av humorentusiaster som var og så på de showene. Ja. Jeg husker jeg stort sett var med, og bare syntes det var gøy å se på da. Ja. Og vi var vel kanskje, ja, alt fra 10 til 50 publikum da. Var det 50 så var det helt sjukt. Det var konge, ja. Ja, ja. Og så plutselig, da Facebook kom, så kunne man jo lage events, ikke sant? Og invitere venner og sånne ting, så det var en helt sinnssyk PR-kanal. Mm. For før det så hadde man jo bare plakater, og at du fortalte folk. Ja, faen, det har jeg ikke tenkt på. Ja, ikke sant? Du måtte gå og henge opp plakater. Du måtte henge opp plakater. Ja, ikke sant? Det var ingen som gadd å gjøre det på en sånn labbudsjett-show. Nei. Så det var jo bare sånn, du kjente noen, så sa du, vi har show da og da, ja. Og så kanskje du sendte noen meldinger, eller hva du gjorde, liksom. Men du gidder jo ikke å bruke drit mye tid på det der, liksom. Så, ikke tømme kontantkortet. Nei, det, ikke sant? Ja, ja. Så, men da Facebook kom, så var det bare sånn, plutselig var det stapp. Der, ikke sant? 100-200, og så ble det bare sånn... Oh, ja, ok, kult, ja. Så, og da husker jeg bare sånn, oi, dette her jo utrolig god PR-kanal, liksom. Ja. Og man har laget et Facebook-event, og nå med... Nå har jeg på en måte blitt
litt med spredningen, ikke sant? Facebook var jo det første, så var det eneste også. Ja. Det var litt som NRK i gamle dager, alle så på NRK. Ja, ja, ja. Det var derfor KLM hadde 2 millioner seere. Serier, ja. Mens nå er det jo på en måte den individualiseringen av artist, altså folk kan følge deg privat og offentlig hele tiden via å følge deg på sosiale medier, er jo en litt sånn annen verden. Altså du har jo, kan veldig raskt få deg en plattform å stå på og få distribuert det på en annen måte enn det vi gjorde da vi ikke hadde sånne ting. Ja, ja. Men sånn som det Facebook-greiene, men for din del, kanskje det var det første show, men hadde du noe sånn der øyeblikk, hva faen, nå skjer det? Altså nå flyter det bra for Jonas. Ja, jeg hadde, altså jeg har vært med på mye rart da, men jeg synes jo... Du har vært med på mitt favorittprogram. Komikammeratene. Komikammeratene, ja. Ja. Nei, altså, man har hatt mange sånne øyeblikk. Altså, det første var liksom da jeg fikk plass på Christian Kvart, som var liksom hakket, det var jo Stand Up Norge som arrangerte det da. Gamle latter på en måte, kan jeg si, ja, ja. Så det var liksom å ha, være med på nykommerkveld der, da tenker jeg sånn, og da fikk du bilder av deg selv i Dagblad, fordi jeg annonserte i Dagblad. Ok, kult. Ja. Så da tenkte jeg, ok, nå har jeg made it. Dette her er jo helt konge, liksom. Og så var det sånn første firmajobben, at jeg fikk en firmajobb, hvor jeg fikk 5000 kroner. Jeg tenkte sånn, det her er helt uansvarlig. Det er jo ikke riktig nei. At noen skal betale 5000 kroner for å høre det pisset mitt, liksom. Ja, ja. Jeg husker jeg ringte en kompis etterpå, bare sånn, vet du hva, jeg har gjort en firmajobb, jeg fikk 5000 kroner cash. Ja. I starten fikk man jo cash, ikke sant? Ja, ja, ja. Og han bare, jøss, det er helt sykt, sånn. Og det har ikke vært noe mer enn det. Jeg bare, nei, det er, ikke, det er jo ikke... Men jeg er litt der nå, hvis jeg, sånn, jeg har fått et par noen firmajobber som betaler 10.000, ja. Da er jeg sånn, fy faen, det er jo jævlig fett. Så jeg kjenner meg veldig igjen i akkurat den der... Og så, så man får noen sånne milepeler underveis, og så var det vel, ikke sant? Og så fikk jeg den der komikammerat-greiene som jeg var med på. Husker, i den måte, tida der så fikk jeg kom på nytt på nytt. Ja, ok. Ja, det, men det er jo stas da. Ja, det var stas, ja. Det var jo superstas. Tenkte jeg, ok, nå er det jo... Hvorfor ringer ikke alle meg hele tiden? Jeg er jo superstjerne her. Og så var det sånn... Da var jeg liksom fornøyd på en måte. For da hadde jeg fått en smak på det å ha forestilling med komikammeratene. Det var jo på en måte en blandet opplevelse det. Men det var jo jævlig gøy å gjøre de showene. Og så... Og jeg hadde vært litt på TV og tenkt sånn der, ok, dette her er jo, nå har jeg fått smakt på alt sammen. Mm. Og så var det da en sånn idé om sånn, kanskje ha soloforestilling en gang. Ja. Og det var noe jeg tenkte sånn, det er jo litt sånn utopi egentlig. Det var jo ikke så vanlig å ha det, ikke sant? Det var en sånn, Dagfinn Lyngbø gjorde det, alle de store komikerne gjorde det. Ja. Dag hadde gjort det et par ganger da. Ja, men det betyr... Men han er jo på en måte, han var både flinkere og... jobba litt annerledes liksom, eller han var bare flinkere, ja. Så det var naturlig for han at han gjorde det og hadde lyst på det og hadde en mulighet til det, men han hadde også en liten sånn plattform å stå på fordi han hadde vært innom noen TV-ting og hadde en liten following. Showman, da. Ja. Så Dag var jo på en måte en av de komikerne, få komikerne i Norge som hadde liksom sånn ihuga fans, ikke sant? Ja, ja, ja. Han solgte merch etterpå liksom. T-skjorte med navnet hans på. Jeg bare, det her er jo helt absurd liksom. Det er rått liksom, ja, ja. Og når han hadde, det var første forestilling han hadde på Sentrum Scene, så liksom, da kom hele Humor-Norge. Husker, da kjente jeg liksom ikke Bård Tufte så godt liksom. Vi jobbet litt sammen, men da, sånn, han var der med kona og... Thomas Gjertsen, Harald Eia, alle var der for å se Dag, liksom. Ja. For han er liksom det new shit gående. Ja. Og da husker jeg tenkte sånn, ok, nå er på en måte vår generasjon blitt relevante, da. Ja, det må være. Ja. Men det var litt kult også, faen, det er jo ikke umulig det her, liksom. Nei, og da tenkte jeg sånn, for det, da var jeg, altså, det på en måte la litt grunnlaget for en stelte på sånn, ja, men altså, jeg har jo jobbet masse med Dag, og han er jo dritflink, men
vi har på en måte gått den samme løypa til en viss grad da. Ja, ja. Så det skal jo ikke være umulig, det greiene der. Så jeg var I et møte med Lina Kranz I Stand Up Norge, så var hun sånn, ja, hva har du lyst til å gjøre nå? Og så var det nesten som en slags sånn, for hun la frem bare sånn, ok, du har gjort så mye firmajobber, så mye klubbjobber, det går bra det her liksom, du... du et navn som vi trygge på. Ja. Hva har du lyst til? Og så jeg sånn, jeg tenkte jeg bare sikt høyt da, når du først får et sånt spørsmål liksom. Jeg, sånn, jeg kan godt tenke meg å sette opp en soloshow en dag. Og så sa hun, fint, da setter vi en dato nå. Ok, det ok. Så på du liksom... Så hun bare hun tok den og høyna liksom. Ja. Du var ute med fiskesnora der, ja. Og skulle prøve deg litt. Også. Ja, ja. Og så var det sånn, det var jo egentlig hun som fiska, ikke sant? Så ja. Jeg tror nok nesten hun hadde tenkt det før, og med en mye mer klare målsetning enn det jeg hadde, liksom. Ja. Og da var det inn med møte, og hva slags tekster har du, og liksom, bare sånn, ja, men her har vi masse å jobbe med, og så var det å bare sette I gang, liksom. Ja. Ja, det jo, ja, det må ha vært kult, da. Men jeg bare, det kan jeg ikke du vil snakke om, men jeg må bare, det komikammeratene. Ja. Fordi, du jo, det skal jo sies da, eller for de som ikke vet det, så var det da, det var et program som gikk på TV2, var det? Mm. Ja. Mm. Hvor det var da, det var deg, Tommy Steine, Rune Andersen og Sturla Berge Hansen. Riktig. Og du jo egentlig den eneste som kommer godt ut av det her, da. På en slags rar måte. Ja. Det riktig, føler du det riktig å si? Det det jeg får høre ofte I hvert fall. Ja. Og så vil jeg nyansere det ved å si at jeg kommer jo egentlig ikke så godt ut av det jeg heller. Det bare at jeg mest nøytral av de som der til på en måte intrigene innad I gruppa. Den ikke jeg så med på. Sånn at, for at de intrigene innad I gruppa var litt sånn rare. Så som seer så fremstår det veldig sånn underlig. Ja, det første episode så, ja, ja. Så står liksom, det min favorittside, så står liksom Tommy Steine og kjøfler inn på kontoret til latter. Ja, ja, ja. Og så sier han sånn til Rune Andersen, Rune, jeg har glede meg, til å jobbe med deg. Og det første Rune Andersen sier sånn, jeg tror du kan bli litt tett. Så, episode 1, ja. Så går jo bare til helvete. Nei, det var jo derfra. Lagt opp til... utrolig, og det som rart på en måte med det, at folk ikke så kimen til alle konfliktene før de liksom satt I gang. Ja, for det virker som det bare nei, det bare, de ikke venner, de folk her. Ja, ja, for at det var jo, altså håpet og visjonen var jo at det skulle bare være god stemning hvis vi sette opp et show og så skulle det være bra, liksom. Men man kunne jo nesten ikke kasta en bedre line-up for en docu-reality med liksom potensielle konflikter da. Maken til casting. Så det funket jo på en måte for bra, så da det gikk på TV så trodde folk det var skripta, ikke sant? Og at konflikten var regissert, så det ratet liksom ikke så bra. Okay. Så folk trodde ikke på det. Det var det som liksom var, det var liksom ulempen. Ja, ja. Så det jo stort sett folk som jobber I underholdningsbransjen som på en måte skjønner at dette faktisk sant. Ja. Som på en måte klarer å nyte det I fulle drag, mens vanlige folk som ikke på en måte har så stor forståelse, tenker jo sånn der, åja, det her jo skrevet, liksom. Ja, ja, ja. Men for å komme tilbake til det at jeg egentlig ikke kommer så bra ut av det, altså den der bystander, altså det at jeg på en måte ser på deres konfliktnivå og ikke tar del så mye, altså det var jo ikke så... jeg lot meg ikke hisse opp på en måte da, på samme måte som de noen ganger gjorde, som gjør at seeren kan identifisere seg mye mer med meg på en måte. Men jeg var jo ikke noe kul med de. For jeg på en måte baksnakker de litt når jeg snakker til kamera. Jeg sier liksom sånn, jeg skjønner ikke at de synes dette her bra, dette her dritt. Ja. Uten at jeg sa det til de liksom. Ja. Så jeg egentlig ganske asshole, jeg også. Ja. Når du sier det, for det en episode der hvor du står og det de filmer deg på datteret I hagen. Ja. Hvor du står og snakker med Martin Beier Olsen og Sigrid Bonde Tusvik. Ja. Og bare slakter det så fullstendig ja, til de. Ja, ja. Så, og de var sånn, hæ, du må jo gjøre dette liksom. For du jo du signet på. Det var jo angående sånn der nummer vi skulle ha. Hvor den der ring meg låta til Gabrielle skulle liksom... bli faks meg. skal bli faks meg, brev du meg. Og det følte jeg bare sånn, ok, det her et russrevy-nummer liksom. Som litt for dårlig til en russrevy. Ja. Og så sitter de og sier sånn, dette her knallbra, det kommer til å bli et jævla bra nummer.
Og så tenkte jeg, fy faen, jeg er feilplassert, tenkte jeg. Og så var det jo jævlig vrient å kunne formidle at dette liker jeg ikke. ja. For du var vel, på det tidspunktet da, så var vel du klart altså, nederst på rangstigen. Absolutt ja. Nederst på rangstigen. Ja. Jeg var ingenting, ikke sant? Nei. Jeg ble tatt med fordi jeg var nykommer. Dette var i 2011-12, var det vel det. Ja. Så jeg hadde jo ikke noe jeg skulle sagt. Jeg hadde bare min smak og min stil og sånne ting, og hadde ikke gjort noe særlig revy-ting. Jeg hadde ikke sunget på en scene. Liksom sånn. De her hadde jo gjort masse av det, ikke sant? Ja. Så de var veldig vant til at man gjør sånne type ting. Som jeg ser jo på sånn sangnumre som liksom crowd-pleasers, for det er enkelt å på en måte følge med på. Ja. Det er rytme, man kan klappe når det er slutt. Og så har det vært en slags sånn liten pause i showet på en måte. Men det er jo ikke spesielt morsomt liksom, bare sånn, nei, bare måte. Rime litt, og ja. Det er liksom sånn, ok, man bare sier ting som er i nyhetene, for eksempel da, på rim, og så har du melodi på, så er ikke det en god nok idé, synes jeg. Det nei, må være jævlig liksom gøy liksom. Din generasjon er kanskje de første som tenkte det. Ja, litt hardere på sånne ting. Ja. Og sånn skal det jo være at man som... ting utvikler seg, og man ser at sånne typer revyviser egentlig er helt innholdsløse, liksom. ja. Og i hvert fall så tenkte jeg det, men jeg sa jo ikke det til de. Jeg sa det til kamera, når de intervjuet meg, om hva tenker du nå? Ja. Så det som skjedde var jo at vi, når vi skulle ha dette showet her, på latter på scenen, så skulle jo egentlig hele tv-serien ha gått på tv, vært ferdig. Sånn at folk fikk se liksom oppbygningen mot sceneshowet. Og så skulle siste episode være liksom filming av premieren. Og skulle den være så bra som mulig, ikke sant? Og så skulle vi dagen etter premieren på tv, eller sånn, da skulle sceneshowet leve videre, ikke sant, på latter, ja, mens det har gått på TV, ikke sant? Så ja. Kronologien var liksom sånn, ok, det sendes på TV, at de bygger et show, så er det premieren, og så sender vi, og så går showet videre, ja. Lever sitt liv. Men på grunn av håndball-VM, så ble hele sendeflaten til TV2 flyttet på, sånn at første episode kom på TV, samme dag som vi hadde premiere. Oh, ja. Sånn at folk, det var jo i avisen at ja, den gjengen her har hatt premiere på latter med et show som fikk sånne og sånne anmeldelser. Og så får du se på TV samme kveld, første episode av den turnéen, hvor det er bare konflikt, ikke sant? Så det er bare sånn, hæ, hvorfor skal vi se denne gjengen på latter som krangler som helvete om et Tønsberg Blad-intervju, liksom? Ja, ja. Så derfor så ble det jo dessverre ikke så godt besøkt det showet som det kunne ha blitt da. For det var et jævlig bra show. Det var helt konge liksom. Ok, det var bra show da. Ja, det var virkelig skikkelig gøy å gjøre det. Og det var liksom stående applaus nesten hver gang. Ja. For det var et skikkelig, skikkelig bra show. Ok. Så vi klarte å snekke det som et bra show liksom. Ja. For man får liksom inntrykk av at, at det går så... opp og ned. Ja. Og det er liksom sånn, en er sur for at en har gått 5 minutter over tida. Ja, det var masse sånne rare konflikter. Det var jo liksom, og jeg tror Rune sa det ganske tidlig, her er vi 4 store egoer som skal spille liksom på lag da, som en kvartett. Og det er jo vanskelig liksom. Ja. Men det hadde ikke tenkt å være så vanskelig. Jeg tror det hadde vært lettere hvis det ikke var en konstruert. Det er jo som, altså hvis det hadde vært, for eksempel da, Blymann da. Ja. De er jo venner fra før. Ja, det og det er en organisk utvikling at de har den humorgruppa. Mm. Mens vi var jo konstruert. Det var sånn Tommy sin idé. Han sa før til Lina. Elina sa, konge, vi spør Rune og Stulla, hvem vil du ha med mer? Nei, vi må ha en ny en også, spør Jonas. Og jeg bare, fuck yeah, jeg skal på TV. Ja, det er en kjempemulighet for deg. Ja, ja, så jeg var jo dødshappy. Ja. Og så var jo egentlig alt det at det skjedde så mye rart, bare litt sånn artig på en måte. Mm. Jeg tenkte sånn, ok, det skjer i hvert fall noe liksom. Ja. Det er ikke kjedelig det her.
Selv om det var irriterende noen ganger og sånn, så var det jo aldri kjedelig, så jeg likte det jo veldig godt, og ettertid så har jeg jo jeg vet veldig fort når jeg skal ha en samtale med noen om komikammeratene. Jeg ser det på folk liksom, de kommer gående, bare sånn der, du, det er en ting, jeg har sett på noe I det siste, da bare vet jeg at neste ord I den settingen. For det ligger fortsatt ut på TV2, vet du? Ja, ja, ja. Så det dukker opp med jevne mellomrom at noen kommer bort og bare sånn der, jeg må bare snakke med deg om noe. For det kan være sist på det, men jeg tror liksom kanskje min min favorittscene I den serien når du liksom på halvveis på hjemmebanen på Kolbotn. Ja, stemmer. Du har show der, ja. Og så sier du liksom sånn der, kan jeg ikke bare være snill og få sove hjemme da? Ja, for vi bodde I Nightliner, sånn buss ja. Med senger I. Og så sier liksom Tommy sånn, nei, noe greit, vi skal kjøre buss hele tiden. Vi skal være på bussen. ja. Og så setter jo du, Rune og Strula seg på bussen. Ja. Og så kjører bussen, mens Tommy han drar hjem I Porsche sin, og henter noen klær, så kommer han kjørende etter I Porsche, og så går han inn på bussen, og dere sitter der omtrent suicidale hele gjengen, og så spør han sånn, hvorfor det så dårlig stemning her? Ja, det var så rart hele greia. Ja, det var så mye underlig ting, jeg husker Sturla sa bare sånn, hvorfor I helvete skal du sove I den bussen her? Vi hjemme. Ja, ja. Jeg ble skudd I Drammen dagen etter eller et eller annet. Ja, ja vi var I, altså vi var først I Kolbotn, og så skulle vi til Drammen dagen etter. Ja. Det jo hjemme på veien. Ja, ikke sant, ja. Og så var det liksom, fordi vi lagde TV og sånn, så var argumentasjonen at det liksom sånn, nei, men nå vi I prosess, det det vi skal gjøre, liksom. Og så var jo det egentlig et jævla perfekt oppspill til nettopp akkurat det som at det ble filmet. Så skapte jo det en konflikt som var jævlig interessant for TV. Men for oss så var det jo bare jævla irriterende, ikke sant? Så det bare liksom kødda med dynamikken vår hele tiden, det greiene der. Sånn. Så det var jo en utrolig perfekt oppskrift på å lage en rar doku-reality, liksom. Ja. Mm. Men nå går jeg liksom sånn der, litt, det blir feil vei på en måte, men var det noe sånn der... Var det noen spesiell grunn til at du begynte med stand-up? Var du fan av stand-up? Eller hva var det som gjorde at du bestemte meg, faen, det her jeg har lyst til å prøve? Nei, jeg var jo... da jeg gikk på folkehøyskole I 97-98, eller 98-99, noe sånt, så hadde jeg noen morgensamlinger. Altså man skal presentere et tema på morgenen før det opprop, liksom. Ja. Og så var det så mye sånne rare morgensamlinger som jeg synes var ganske slappe. Vel å merke, jeg hadde ikke gjort noe revyting. Jeg hadde aldri stått foran en forsamling. Jeg var veldig reservert og ville helst ikke si så mye I noen sosiale settinger. Liksom. Jeg drev med langrenn og trente. Liksom. Det var min greie. Men vi måtte være med på de morgensamlingene. Og så var jeg bare syntes mye av det var litt sånn døft, liksom. Mm. Men vi måtte ha de. Altså sånn, alle måtte ha to. Ja, personlig, ja. Ja. Sånn at, så da det var min tur, så tenkte jeg, ok, jeg lager en parodi på en morgensamling. Så jeg bare lager en kjempedårlig, rar morgensamling som spriker I alle retninger, liksom. Så jeg var bare sånn slapp. Så jeg bare sånn, ja, det jeg som har morgensamling I dag. Så det, uten å vite da så lagde jeg et sånn absurd humorshow liksom jeg hadde jo ikke egentlig noe idé om at det skulle være morsomt heller jeg bare tenkte sånn ok nå skal jeg bare gjøre noe rart ja, annerledes, og så ser jeg hvordan folk reagerer liksom sånn at og jeg har jo sånn I ettertid så sånn Jeg var jo egentlig ganske opptatt av, for jeg bare visste at jeg må ha den jæveren der, liksom. Mm. Jeg grua meg litt. Ja, det var den følelsen der. Ja. For jeg hadde ikke noe lyst til å stå foran folk, liksom. Men for å liksom kunne tåle å stå foran der, skal jeg late meg ikke brøy meg nå. Så jeg var veldig sånn der slack, som gjør at du bare ser veldig cool ut, liksom. Og så hadde jeg om amerikanske presidenter på en utrolig slapp måte. Jeg bare la på en overhead-liste. Med da en liste over alle amerikanske presidenter. Så hadde jeg noen fun facts om noen av de, at Gerald Ford var peanutfarmer, Ronald Reagan var filmskuespiller.
Og hvis noen husker Die Hard 3, så var det gjemt en bombe på en skole. Og da var rebusen i Die Hard 3 var at den er gjemt på en skole som er den 13. presidenten, og det er han. Eller noe sånn John S. Grant eller noe sånt. Ja, ja. Og da begynte ting bare å bli rart. Så jeg bare merket at folk begynte å le litt, liksom. Sånn, Jonas er plutselig kjemperar. Han har nesten ikke sagt noen ting hele året her, og så plutselig er han kjemperar. Liksom, så jeg merket at folk begynte å le litt, og så... var det han her, alle opp til han er døde, han her er president nå. Og det er egentlig det jeg har om amerikansk... Da var jo det hele greien var ferdig på 2-3 minutter, liksom. Og for de som syns dette var litt kort, så har jeg med en død hoggorm som jeg kan sende rundt. Det er gøy, da. Og da liksom eksploderte stemningen, og så hadde jeg med en død hoggorm, da. Og du hadde det? Ja, ja. Som jeg hadde, som jeg fant på treningstur dagen før. For jeg bare, det var litt sånn Askeladden, bare sånn, jeg tar meg bare denne her, ser hva jeg kan bruke den til, liksom. Og så sendte jeg rundt den hoggormen. Bare, hvis dere har spørsmål om amerikanske presidenter eller hoggorm, så kan jeg svare på det. Men stort sett så kan jeg ikke svare på amerikanske presidenter, for jeg kan nesten ingenting om det. Men hoggorm kan jeg ganske mye om. Ekspert på hoggorm. Ja. Og det kunne jeg tilfelligvis en del om, da, så, for jeg har alltid vært opptatt av ormer. Men, og da ble det en sånn greie folk snakket om det. Liksom. For jeg føler at å ha med seg en død hoggorm er enten veldig morsomt, eller sånn, han har fremtidig seriemorder. Ja, ja, det er helt på håret, liksom. Ja. Eller bare han er gal, eller... Så liksom, hvis du gjør det med viss coolness, så tipper du over til dette var gøy, liksom. Ja. Ellers er det bare alle er redde. Ja, ja. Sånn gisselsituasjon for folkens. Ja. Så, men det at det gikk så bra, altså det var sånn elektrisk følelse av at folk bare, de snakket om meg og syntes det var jævlig gøy, bare kom, fy faen hvor gøy det der var, liksom. Så endte med at jeg hadde 7 sånne morgensamlinger da. Ok, ja, ok. Men tror du, for du sa det bare sånn, ok, Jonas har ikke sagt noe omtrent, og så kommer du og gjør det. Ja. Var du veldig sånn innsluttet på folkehøyskolen? Ja, ja. Ok, ja. Så jeg var jo, jeg hadde, på videregående så hadde jeg ikke så mye sosial omgang med noen. Jeg trente, og så var jeg liksom, ja, jeg var liksom ikke med noen. Så det tryggeste var liksom å holde kjeft på et vis da. Det var bare dårlig miljø, rett og slett. Ja. Og så, da jeg begynte på folkehøyskole, så tenkte jeg sånn, ok, nå har jeg en mulighet, her er det ingen som kjenner meg. Så jeg kan liksom, jeg kan starte med blanke ark. Det er litt den der følelsen du hadde etter sommerferien på ungdomsskolen, liksom. Der, ok, nå har jeg nye sjanser. Ja, ja, ja. Nå skal jeg være kul, nå skal jeg klare å være kul, liksom. Mm-hmm. Men alle kjente deg jo fra året før, etter sommerferien, liksom. Ja. De bare, det er jo, hva er det du prøver på? Jeg tror vi har glemt hvem du er. Tror du vi har glemt hvem du er, liksom? Men på folkehøyskole var det jo faktisk ingen som visste en dritt, ikke sant? Så min taktikk da var jo bare sånn der, ok, hvis jeg skal klare å få meg venner, hvis jeg skal klare å være et eller annet menneske som noen skal gidde å bry seg om, så bare si minst mulig. Fordi det å snakke tidligere hadde jo aldri funket. Nei, så, ok, så det var liksom sånn der, på en måte litt arr fra tidligere. Ja, ja, ja. Så jeg tenkte bare sånn, bare hold deg for deg selv, så kan du i hvert fall ikke feile, liksom. Nei. Det er jo selvfølgelig helt feil. Men, ja, for jeg visste liksom, var taktikken bare, var å endelig nå skal jeg bli kul. Ja. Altså, det, ikke kul, men ikke dødskip. Ja, ok, du vil bare ikke bli mislikt. Ja, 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 ok, ja. Så ikke dødskip, men sånn, bare ikke være nerd, liksom. Men det falt jo helt i samme gropa, selvfølgelig, tror jeg da. Fordi, men det altså, bare var veldig reservert da. Men da hadde jeg i hvert fall blanke ark, og så ble det den der morgensamlingen som gjør sånn der, åja, Jonas er helt gæren fyr, liksom. men greial da. Ja. Så da, da ble det tatt, og da var liksom alle de morgensamlingene der var sånne absurde ting, liksom. Det var mer absurde greier heller enn sånn jokes. Ja, for jeg føler, jeg har jo sett noen gamle klipp av deg, som på stand-up. Ja. Jeg tror det er sånn her Bergens Tiden eller sånt, som har filmet noe fra sånn 2010 eller et eller annet, som ligger på YouTube, bare på Bergens Tiden. Og da føler jeg at, åpenbart har du jo blitt en bedre stand-up-komiker på 13 år, men... Ja.
at det var en annen stil. Ja. At du var mer sånn at det var liksom mer absurd som liksom sånn kanskje i den folkehøyskolestilen da, ja da, ja. Det var nok det så, du, så jeg kom liksom fra absurd og ble mer normal etter hvert. Ja, ja. Men i hvert fall så, så da det var folkehøyskolen og så liksom gikk det en del år og så var det jeg bare med en kompis og så stand-up med Jonny Kristiansen og sånn på da det som heter Lille i Bygdallet. Og så sa jeg til han, det her, det her kan jeg gjøre bedre, liksom. Da var jeg på en nykammer kveld, da. Ja, ja. Så det var jo veldig merkelig, ikke noen sånne store navn som tog på scenen og sånn, men jeg tenkte sånn, faen, det der jeg gjør på folkeskolen, liksom, det kan jo ace det greiene her. Ja. Egentlig mer som en slags sånn tøffe seg, fordi jeg følte at de som var på scenen da, var ganske kule. Mm. Og Peter da, min kompis, var sånn, faen, er ikke de der fete, liksom? Så egentlig mer som en slags sånn, jeg har også lyst til å være en fet fyr, så jeg kan bare si sånn, ja, men det jeg gjorde på folkehøyskolen var, det litt sånn, far min er sikkert din, aktig, liksom. Ja, ja, ja. Jeg hadde aldri tenkt at han da skulle svare, å ja, men gjør det da. Ah, ja, ja, ja. Og så sa jeg, ja, nei, så jeg har ikke noe. Han bare, nei, men du snakker med Jonny, han fyren som var konferansier. Og så er jeg sånn, ja, ok. Og så han pushet meg liksom. Og så gikk jeg bort til Jonny og sa sånn, ja, jeg har lyst til å gjøre stand-up. Han bare, ja, ok, da ringer du meg. Og han fikk jeg nummeret hans. Og så ringte jeg en, og så fikk jeg en spot. Og så fikk jeg tid liksom. Og så var det jo bare å begynne å skrive ting. Ja. Og da havna det, da var også det liksom absurdikum-ting liksom. Hvor vi hadde, jeg husker at jeg... en av de første vitsene jeg hadde var at jeg drev med stand-up. Jeg driver med stand-up fordi jeg har lyst til å bli kjendis. For det virker som en veldig behagelig jobb. Altså, dette er nykommet. Ja, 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 ja. Jeg skal ikke dømme deg. Jeg har sett de nye greiene, så jeg blir ikke dømt. Og så sa jeg første gang man får spørsmålet, hva skal du bli når du blir stor? Det jo når mormor kommer bort og sier, da du kanskje 6 år, og så sier hun, hva skal du bli når du blir stor? Og jeg ville gjerne bli delfin. Ok. Fordi, og fordelen med å være delfin er at du kan bade hele dagen. Ulempen er at du må bade hele natta også. Så det var liksom ikke så bra, og så sa mormor, delfin er ikke en jobb. Og så ville jeg bli brandbil. Altså, du var i den gata der, ja, liksom. Jeg har kanskje ikke kommet på den nye showet ditt, men det er... Jeg, men det, er noe, liksom. Det er noe der, jeg skjønner at folk kan ha ledd. Ja. Ja. Så det var liksom... Men i hvert fall så ble det til at jeg tok kontakt med Jonny, fikk en spot, og så gikk det overraskende bra. Så jeg tenkte sånn... Da er egentlig litt samme følelse som jeg hadde på folkehøyskolen den gangen, liksom. At jeg bare, åja, shit, dette er jo en jævla gøyal hobby å ha, liksom. Ja. Og så gjorde jeg, det var kanskje en gig i måneden, liksom. Og det var jo helt sånn underlig, jeg husker sånn, etter man var ferdig, gikk ut på scenen og boka, og så gikk du backstage der, hentet jakka di, og så kom Jonny og sa sånn, ja, kom inn her. Og så var det inn på et kontor, og satt han bak en sånn pult. Gudfaren. Ja, skikkelig, liksom. Ja. Han kom på lutt med penger i. Okay, ja. Og så oppsummerte han hva du hadde sagt på scenen. Han sa sånn, ja, for du var sånn innom det og sånn, det er veldig bra. Så du fikk en liten sånn coaching-runde. Mens du liksom, du stod strakt etter den konflikten. Mens han holdt den liksom sånn, akkurat utenfor rekkevidde. Ja. Og så når du sånn, ja, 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 jeg skal jobbe med, ja, ikke sant, den, ja. Og han bare sånn, ja, du, bare sånn. Og så fikk du de pengene. Og så var det helt superkick liksom. Ja. Jeg, da bodde jeg på studenthybel og hadde en sånn glass hvor jeg putta de pengene i som var sånn, altså jeg følte meg så jævlig rik liksom. Altså jeg fikk 400-500 kroner da, kanskje. Mm. Cash liksom oppi der. Mm. Kunne jeg gå i butikken og kjøpe meg mat og ja, men det er jo i hvert fall sånn, det vet jo du sånn fra starten, det er et eller annet når du begynner å få betalt for stand-up, ja. Så føles det sånn ut som, i hvert fall for min del, føles det som
du jukser på en annen måte. Ja. Skjønner du hva jeg mener? At det ja, du får veldig den der imposter-syndrom er jo der. Altså at nå gjør man jo ingenting, så det... ja, det veldig rart. Og i hvert fall etter hvert når man begynner å få bra betalt, ikke sant? Så jeg tenkte at dette jo helt sykt. Ja. Men... Nei, men da var det helt sånn vanvittig kick å få de 400-500 kronene, liksom. Ja. Og så var det etter hvert det der, ok, du sist på. Ja, headliner. Du headliner, liksom. Ja. Og da fikk man 800 kroner, liksom. Ja. Nei, det var en jævlig rar tid, altså. Ja. Men, og så ble jeg kjent med Dag og Sigrid og Henrik og Nils etter hvert og, ja. Og sånn. Så liksom, da skapte seg et miljø, og så var det sånn... kul gjeng å møte innimellom på disse greiene, og så ble det jo på en måte en jobb etter hvert da. Mm. Men jeg tenker det må ha vært jævlig, altså det må ha vært sånn der, må jeg si, jævlig deilig for deg, sånn personlig, hvis du liksom, den selvtilliten de morgen, altså bare de morgenmøtene på folkehøyskolen ga deg da, mm. fra liksom være innsluttet, ikke vil, la meg liksom, jeg vil bare ikke være til bry, mm. til at du liksom nå, litt senere bare, faen, jeg skal prøve stand-up, ja. Det må ha liksom jævlig, det må ha gjort deg noe bra med deg da. Ja da, det var, altså det var en helt vanvittig forvandling da, fra, altså oppdage en ressurs i seg selv, var vel egentlig det det var. Jeg oppdaget at å, dette får jeg til liksom. Det å snakke foran folk gjør meg ingenting. Nei. Altså sånn, for jeg merket at det har jeg på en måte litt kontroll på. Jeg kan gjøre dette her uten å være nervøs eller gjøre meg bort eller stottere liksom. Så det var sånn oppdaget at du har en sånn slags superkraft da. Ja. Men hva er følelsen med sånn, var det sånn for deg da, du vet ikke, men var det sånn endelig er det noe jeg føler jeg er god på. Var det det du følte? Eller var det ja, litt. Altså sånn. Nei, for jeg følte egentlig ikke at jeg var så veldig god heller. Det var bare dette. Det var litt som å lære seg å sykle. Hvor du egentlig ikke kan sykle. Men plutselig så får du til at du sykler på to hjul liksom. Og du får den balansen. Bare sånn, åja, shit, jeg kan sykle. Ja. Og så bare sånn, nei, du kan ikke sykle, for du tryner rett etterpå, liksom. Ja. Men akkurat det lille øyeblikket hvor du faktisk sykler, hvor du tenker sånn, åja, hvis jeg holder balansen sånn, så går det liksom, men jeg vet ikke hvordan jeg får det til. Du bare liksom sveiper over og prøver mange ting. Så jeg følte stand-up var litt sånn i starten, at du sånn, man prøvde jævlig mye, og så plutselig så funket det liksom, det var en og annen vits som funket. Og da fikk du den der følelsen at, åja, nå er jeg vektløs liksom mm. Så det var mer ikke at jeg var god til noe, men jeg kunne kanskje klare å være ha den kontrollen et par sekunder liksom ja. Hvis jeg prøvde og prøvde og prøvde mm. så den der jeg er god til noe, det tror jeg nesten aldri har kommet. Nå vet jeg at jeg på en måte, vi gjorde en gig på tirsdag, ja. Hvor du var komf nede på bakgården på i Trollhammersgata der. Og så var jo line-upen, det er sånn Pernille Haaland, Marius Torkelsen, du er komf. Og så jeg at jeg skulle sist på, men jeg skulle teste mye nytt. Og da var jeg litt sånn, jeg har jo nesten litt lyst til å spørre Marius da, skal du gjøre mye nytt? Så hvis du skal gjøre gammelt, så må du gjerne gå sist, liksom. Mm. Jeg har ikke noe behov for å stå sist. Nei. For jeg har ikke noe sånn egentlig gitt selvtillit på at jeg da skal avslutte dette showet og redde kvelden hvis det er nødvendig, liksom. Nei, for det tenkte jeg faktisk å spørre deg om, og det er i sånn forhold til, på det punktet du er i karrieren din nå, ja. Så må det være jævla vanskelig sånn å, hvis du skal være på en plakat da, ja. Å dra og prøve masse nytt materiale. Ja, ja. Fordi folk liksom, ok, å faen, det er den legekomikeren der, Jonas Kinge Bergland. Han er jo dritmorsom. Og så det, jeg tror ikke alle er klare over det at det er ikke alle nye vitser som er morsomme. Nei, altså, det er jo en prosess som skal til. Ja. Det tar jævlig, altså, det tar jævlig lang tid å lage en time med god stand-up. Ja, ja, det tar veldig lang tid. Og du må innom veldig mye dårlige ideer før du kommer til de gode. Da. Ja,
Så da føler folk kommer liksom bare, faen, nå skal vi se på han liksom med høye forventninger. Så, ja. Men nå, som jeg la merke til på tirsdag også, at man føler at du har veldig mye verktøy, da, så begrenset hvor ræva det kan gå for deg på en måte. Ja, altså jeg tror nok måtte den erfaringen og måtte, sceneferdighet da, jeg kan surfe på en del ting som gjør at jeg kan fortsatt holde fokuset oppe og stemningen oppe til å stå i en ræva bit måte, på en annen måte enn en helt ny komiker kan gjøre da. Ja. Fordi at jeg tåler det bedre liksom. Man har vært gjennom det mange ganger. Og igjen, jeg synes det litt gøy når ting ikke funker helt liksom, altså sånn for, hvordan kommer jeg meg ut av dette er jo på en måte litt artig det også men for å komme tilbake til det den der selvtillit, da sitter jeg før vi skal i gang og sånn, bare sånn der jeg utålmodig, jeg litt nervøs jeg bare sånn der, ah faen og så skal du sist på, og så det sånn det ikke med den der ja, jeg Jonas Inge Bergland, jeg har solgt ut Olavshallen, liksom. Ja, ja, ja. Det jo bare, Marius burde gå sist. Jeg var veldig på nippet til å spørre han et par ganger, faktisk. Okay. Men det gøy da, at selv etter ja, 20 år og liksom, flere hundre tusen billetter, at man fortsatt sitter med den der, jeg vil ikke gå sist i dag. Sånn, jeg har vært på Josefine så, ikke sant? Skal stå der, og da står man inne på... Du har stått på Josefine, ikke sant? Ja, ja. Ja. Og da, før du går på, så står du inne på det her kjøkkenet med en svingdøra. Har du stått der, eller står du bak i lokalet? Jeg har stått begge steder. Ja. Ja. Jeg pleier å stå inne på det her kjøkkenet, og der står jo Johnny der også, ikke sant? For han venter på at det forrige skal bli ferdig. Ja. Og han står og prater og sier sånn her, ja, du og bla, bla, bla. Og jeg bare, faen, ikke prat med meg liksom. Jeg står her og er drittnervøs. Jeg skal ut der og prøve et eller annet ting som jeg ikke aner om funker. Fordi, altså, når man gjør klubbting, så er det jo mest matnyttig å teste litt nye ting, liksom. Det er ikke vits å ta et firmajobbsett. Nei, på en måte. Så man gjør det innimellom fordi man, jeg kan skjønne at det kan friste også, ja. Og liksom bare, nå skal jeg gå ut og drepe deg også. Ja, det er jo gøy og liksom. Men nei, så de giggene der, så er jeg jo egentlig mer nervøs der enn å gjøre forestilling på hovedscenen på latter liksom. Ja, det er sånn følelse. Mm. Ja. Fordi, men det jeg tenker det må være sånn jævlig, sånn for, du har det for sånn nervøs følelsen, men har du hatt noen tanker rundt liksom sånn, ok, det startet sånn som du fortalte seg, hvordan det startet, og hvordan det har liksom blitt sånn som det har blitt da. At du liksom er en av de mest selgende komikerne, en av de morsomste komikerne i Norge. Nei, noen ganger så har jeg sånn glimt og tenker sånn, det der var ganske bra. Ja, litt ref det show vi gjorde på tirsdag, så var det et par ting der jeg tenkte sånn her, nå er jeg ganske god. Ja. Dette var bra. Men den er så forgjengelig, den følelsen, den blir borte så fort også på en måte. Så det er litt, ja det er tilbake til den der, jeg kan sykle, men bare kanskje. Ja. Og så tenker man jo at det er litt vanskelig å se seg selv. Jeg har på en måte veldig lenge tenkt at jeg bare er en nykommer som har fått det til å gå ganske bra. Nykommer som selger et Olavshallen. Så... Men så, liksom, i kraft av at jeg har holdt på i 20 år, da, så er jeg jo en av veteranene i gamet, liksom. Ja, absolutt. Ja. Sånn at, men egentlig litt fordi man ikke har vært så mye på TV, og sånn, så er det liksom sånn, jeg er ikke Bård Tufte Johansen, liksom. Nei. Så jeg er ikke et sånn type navn. Selv om jeg har liksom tre soloforestillinger og sånne ting, så føler jeg liksom ikke at jeg er helt der heller. Men man merker jo at for nå er det jo så mange nye komikere overalt, ikke sant? Det er mange nye scener og sånn, at jeg har ikke helt oversikten over
alle som alle nye folk, jeg vet ikke hva alle snakker om. Før så kunne jeg liksom alle vitsene til alle. så at jeg visste hva alle het. Jeg, nå vet jeg ikke hva alle heter, for at jeg har ikke tid til å være nok på klubbene og se alle liksom. Så, og det flere folk også da, selvfølgelig, fordi det dukker opp nye steder og sånn. Så jeg skjønner jo at det et symptom på at jeg begynner å miste på en måte bakkekontakten med grasrota liksom. Og det også et symptom på liksom sånn, ok, jeg drar på, jeg på turné nesten hele tiden. Det jo at man faktisk gått litt videre da. Du man ikke en nykommer som har hatt flaks lenger. Nei, absolutt ikke. Så, nei, det en rar følelse, og jeg har, jeg husker jeg tenkte det med den første forestillingen, så husker jeg var på en skitur, og jeg tenkte sånn, ok, nå må jeg huske å nyte dette her, liksom. For jeg har jobbet hardt for det, og jeg har, det har vært så jævlig vanskelig, liksom. Og nå går det faktisk bra. Nå jeg på turné, på latter, det går bra. Husk å liksom tenk at du har det bra. Jeg kan ikke om 20 år tenke tilbake og bare, shit, da hadde du faktisk veldig bra. Nei, det blir slitsomt. Ja. Du må sjekke med deg selv, bare sånn her, ok, dette her må du nyte, liksom. Ja. Det prøver jeg å gjøre nå også, da. Ja. Men er det noe som vanskelig for deg, liksom, å bare gi deg selv klapp på skuldra? Og faen, Jonas, nå er du i fin form. Nei, det er bare det å oppdage at man har et bra liv, at dette er ganske fett, liksom. Ja. Jeg jo ikke en sånn, nå har personlighetstestet blitt så veldig hippt. Ja. Så jeg jo ikke en sånn fyr som har sånn, hva heter det, ekstroversjon, hvor du liksom jubler med hendene over hodet. Jeg har ikke den der skrikejublende varianten i meg, liksom. Det mer sånn, fint, da gikk det bra. Deilig, det lett da. Ja. Neste oppgave, på en måte. Sånn at du får ikke helt den der voldsomme payoffen på å nyte en suksess, liksom. For du mer sånn, du setter et standard, sånn skal det være, og så får du til, så blir det sånn, bra, fint. Nå må du jobbe, og så kverner du gjennom den turnéen, og så du ferdig. Men da skal du lage en ny forestilling. Altså det sånn, ja. Man får lite tid til å sette seg ned og tenke at dette er faktisk ganske kult. Ja. Men sånn, i forhold til, som du sa der, at du har følt lenge på at du var nykommer i forhold til det var ikke så mye TV og sånn. Har det vært et bevisst valg fra deg, eller er det at du ikke har lyst til å... Nei. Nei, nei. Nei, jeg har lyst til å være på TV hele tiden. Ja. Ok, ja, du har det. Ja, ok, ja. Ja, altså, da jeg var på Nytt på Nytt, liksom, så var det sånn, shit, dette der må jeg næle, liksom. Mm. Men så, altså, jeg har jo... Jeg vet ikke helt hva det er, men jeg får ikke helt til å være gøyal på TV. Synes jeg selv da, og antageligvis også folk som driver med TV synes sikkert det, for jeg blir jo ikke spørt om så veldig mange ting, liksom. Så... Nei, jeg må bare tenke sånn her, for det liksom, jeg tenker nå da, så må du på en måte, det, altså, ser ikke deg på 4-stjerners middag, på en måte. Nei, men det har jeg takket nei til. Ja, ikke sant, det var det, ja. Og Farmen og sånne ting har jeg takket nei til, for det tenker jeg, det har jeg ikke noe lyst til, det ikke noe vits, liksom. Det kjendisbygging, det er ikke morsomt i seg selv. Ja, så får du ikke vise frem din beste... Nei, det ikke noe sånn, jeg som person er ikke så veldig spennende, liksom. Nå sitter du og snakker om meg her da, men nå snakker vi jo om bransje, liksom. Ja. Så, du ser som en fyr som er jævlig god i øksekast, eller noe? Ja, ikke sant? Så jeg kunne jo vært på Farmen og drevet med det, liksom. Ja. Men jeg husker jeg sa, de ringte om Farmen, så var jeg tenkte sånn, faen, nå skal jeg være litt dust. Jeg har vokst opp på gård, ikke sant? Så hele oppveksten min har jo vært å være på gård. Og det ikke nødvendigvis alle som vet det, men de ringte og bare sånn, ja, kjendisfarmen, og det da og da, og sånn. Så sa jeg sånn, nei, ja, vet ikke, det blir vanskelig å få fri, og sånn. Pluss at, vet du det, jeg har jo vokst opp på gårde, så alt det de gjør på farmen, synes jeg dritlett. Så for meg så jo det
ikke så veldig vrient. Pluss at det blir bare veldig irriterende for meg at alle de andre så jævlig klønte. Så dere vil ikke ha meg der, vet du. Og de var sånn, jo, det tror jeg vi faktisk kanskje kunne være en ganske spennende kombinasjon. Jeg bare, nei, men det blir jo helt feil. At det bare jeg får til alt, og ikke de får til noen ting. Ja. Og så bare liksom kjørte rasselkort. Bare kjemperassel. Ja, ja, ja. Men... Nei, men det vel sånn, farmen og sånne ting jo ikke noe som det jo bare kjendisbygging, ja. Reality. Det jo det sånn som på forsiden av Dagblad, liksom sånn, nå farmen Lasse et eller annet. Det ikke krangle med lille Benedris på torpet. Ikke sant? Liksom. Det helt håpløy. Det har ingenting med det du driver med å gjøre. Nei. Så jeg har gjort 71 grader nord, men den jo, går veldig mye mer under radaren, ikke sant? Og det bare en tur, du går en tur. Det ikke noen intriger og mas, liksom. Så det ville jeg være med på fordi det var gøy. Men fiskerens middag er veldig vanskelig å være morsom der, ikke sant? Så du liksom, får ikke gjort noen vitser eller... For det jo han der Anders Hatlo som prater i bakgrunnen, som har alle jokes. Ja. Det var sånn, åja, du gjør det, ja. Så du er sånn, ja, for litt for mye pepper. Altså, det ikke noe gøy. Ja, det det, ja. Ja, men jeg vet ikke om det fortsatt går, ja. Men da er enten så er du, fyrkjærs middag nå, da nå er du enten helt ny, eller så er du på vei ned. Ja, det jo litt det da. Ja. Og så jo, det jo helt greit det, å liksom tenke sånn, ja, du blir spurt om en ting, og man får litt penger, og så du med på et eller annet, liksom. Men... Jeg vet, det kanskje litt sånn jålet av meg også, da, å si sånn, nei, jeg vil ikke være på det, for det ikke noe bra for merkevalg. Jeg vet da faen. Egentlig så har det ingenting å si. Det ingen som husker alle som var med på fiskerens middag, liksom. Nei. Men jeg bare har ikke lyst til å sette av en uke til det greiene der. Sånn at, men å være med på humorprogrammer, jeg husker jeg var med på Brille en gang. Ja. Jeg var med på piloten til Brille. Altså skrev for piloten til Brille. Ja, ok. Og så, og da tror jeg Yngve Skomsvold og jeg var med på piloten til Brille. Og så er jo det et program som egentlig er ganske perfekt for meg, ikke sant? Altså jeg har... Det er kunnskapsbasert. Jeg er kunnskapsbasert, jeg jobber som lege, jeg er dødsopptatt av forskning og kunnskap. Og kan levere en vits, liksom. Så hvorfor ikke? Og så var jeg med, så ble jeg spurt, og hadde jo forberedt vitser og alt mulig sånt, og kom dit, og så var det i gang med innspilling. Jeg bare merket at jeg kom ikke helt til ordet, liksom. Nei. Det var, jeg fikk det ikke til å liksom, vits. Jeg klarte ikke å bare spille, være med i viben. Og så skrev de avbrøt innspilling, og så var det han, innspillingsstederen, bare sånn der, sa han til, det var Harald Eia som var programleder, bare sånn der, henvender litt mer til Jonas, sånn at han kommer litt mer med, liksom. Ja. Så jeg bare skjønte, jeg imponerer kverne, ikke her, ass. Og så, synes jeg ikke det fløyte så veldig bra. Og så etter det så har jeg ikke blitt invitert igjen, liksom. Okay. Og det jo ingen deltakere i Brille som bare har vært der en gang. Nei, du har det på CV-en da. Sånn at, altså det jo stort sett veldig mange gjentagende folk, liksom. Ja. Sånn at, og jeg tenker sånn med den sammensetningen, lege, komiker, jeg bør være et navn som dukker opp på blokka, liksom. Men at de hver gang bare sånn, nei, jeg tror ikke det funker. Neste, liksom. Ja, ja. Så, og jeg i og for seg helt enig, for jeg har jo sett programmet, det var jo ikke noe spesielt morsomt, liksom. Så det kan jo være at jeg bare, det jeg faktisk får til er bare stand-up. Jeg er ikke så god på TV-ting, jeg slipper meg ikke løs nok, eller jeg vet da faen. Men du har jo, det var noe virkelig som i hvert fall at, at det blir mer skuespill, da. Ja, det er jo først førstegangstjenesten. Ja, det har jo vært, altså jeg har vært med på litt forskjellig. Jeg var med på Okkupert. Hvor var det det? Ja. Fan, det tror jeg så, men okay. Jeg spilte legen til utenriksministeren. Hva gjorde du det? Ja, ja. Typecasting der. Oh yeah. Så det var litt spesielt. Og den fikk jeg fordi jeg... Han, Erik Skjoldbjerg, som har regi, han
gift med søstra til en kompis av meg. Så jeg hjalp han, jeg hjalp dem med å flytte en gang. Okay. Og så han var sånn der, åja, lege og komiker, artig kombinasjon liksom, bla bla bla. Og han jobbet, hadde regi, og så bare, du kunne vært lege i den serien liksom. Men jeg hoppet inn der og gjorde det. Men det var liksom, jeg følte ikke at det var liksom å gjøre noe skuespill egentlig. Nei. Mens førstegangstjenesten var fordi jeg da kjenner Herman. Ja. Flest fikk fra før, og sånn kjenner jeg fra, altså nå er jeg litt eldre enn han, jeg var barnevakt for noe sånt. Da han, var det det? Ja. Ok. Foreldrene våre er venner. Ja, ok, ja. Så jeg har vokst opp med Herman, han har sånn alltid vært bare en liten drittunge, og så plutselig bare, åja, du er... Norges største kjendis, ja. Nei, men underlig den der reisen der, for jeg husker han begynte på Vesterhals og lagde liksom forskjellige ting. Han, det var Lex og Ludo som de lagde og sånn, så var jo han, han lagde noen musikkvideoer og sånn, så spørte meg, han var på premieren da, til den der Dr. Bergland og den alternative medisin, da gikk vel han på Vesterhals, og så var det sånn, du, gidder du å legge ut den på Facebook, den, de hadde lagd sånn der musikkvideo, og jeg bare sånn, ja, jeg kan gjøre det for deg, så på den liksom, bare sånn, ja, det var jo kul nok den. Men jeg følte jo på en måte at det var en motstand i meg til å gjøre det, for jeg var usikker på, sånn, er dette bra nok, bla bla bla, liksom. Men jeg ville jo på en måte ville hjelpe Herman, da. Ja. Han var en kul fyr, han, liksom. Ja. Kjenten sin og dritten min. Og så da han begynte på Instagram, så husker jeg også, jeg bare sånn, shit, det her er jo jævla morsomt. Husker jeg viste liksom sånne her folk, Odda, og bare se på det her liksom, det er jo jævla gøye, rare ting. Ja. Han begynte med Aksel Hennig-parodien og sånn, bare sånn, shit, så jævla dyktig han er liksom. Jeg visste ikke han hadde det i seg, jeg da. Bare, for meg så var han jo bare en drittunge som jeg var barnevakt for og turnlærer for og sånn. Ja, altså... Men, og så ble det jo det det ble. Og så husker jeg, hvor jeg spurte han, du gidder å, kan jeg, gidder å lage en video? Og du anbefaler showen mitt, liksom. Så han hadde snudd helt på hulet. Liksom. Ja, det er gøy da. Ja. Så det var jævlig gøy, og så var det, jeg husker vi, og da var jo han i NRK og lagde ting med Robert Stoltenberg og sånn, og så... Vi møttes på humorprisen, jeg tror første varianten av humorprisen, hvor vi sto og pratet, og så hadde jeg en idé til noen greier som vi kunne gjøre, og så sa han sånn, ja, jeg bare merket at han fulgte ikke med på min idé. Og så sa han, jeg har en idé til noe, en sånn, at vi liksom er i militæret. Så kan du være offiser, og så er jeg forskjellige rekrutter og sånn. Og jeg bare, ja, det er kjempebra den ideen. Jeg var mer opptatt av at han ikke ga noe helt på min idé, og så... Og så sa jeg sånn, ja, høres kult ut det, liksom. Og så gikk det liksom, vet ikke, halvt år eller noe sånt, så fikk jeg en mail fra NRK og sånn her. Du, kunne du tenke deg, vi har to innspillingsdager der og der. Du skal være en sersjant eller noe sånt. Og da var jeg liksom vriende, bare sånn der, åja, Herman, jeg stemmer det. Det ble noe av det greiene der. Ja, ok, greit. Og jeg måtte bytte om på noen dator. Bare sånn, ja, da kan jeg ikke. Jeg var egentlig sånn, de kunne lett bare bytte meg ut med en annen enn liksom. Ja. Så de tilpasset liksom, ja ok, men da hvis vi gjør det sånn da, kan du da liksom. Og så kom jeg dit, gjorde det, visste ikke hva det handlet om, leste bare de replikkene jeg hadde, og så la de ut to episoder eller hva det var, og så ble det jo helt koko. Så det var bang, ja. Ja, det var så rart det greiene der. Og så var det jo jævlig gøy da, og så ble det jo skikkelig volym på produksjonen. Og ja, det så ut som den siste greiene, det kostet nok mye penger. Ja, for faen. Ja. Nei, det var helt sprøtt, så kjempegøy og jævlig imponerende jobba av Herman liksom. Ja, for faen, ja. Helt rått. Så det var bare sånn flaks at jeg fikk den muligheten. Da. Ok. Ja. Så jeg har kødda mye med den da, at... Vi har en sånn running gag på at han kan takke meg for at det har gått såpass bra. Fordi
han hadde nok aldri hatt selvtillit eller driv i seg eller på en måte den entusiasmen og overskuddet til å gjøre alt det der hvis jeg hadde forgrepet meg på han da han var da jeg var barnevakt. Ah, det gøy. Og jeg hadde muligheten. Ja, ja. Jeg kunne, altså lett liksom. Kunne gitt han litt. Så det, jeg sender han jevnlig meldinger om det liksom. Okay, ja. Så hver gang han vinner en pris eller noe sånt, husk å takke meg da. Jeg rørte det aldri. Ja. Det gøy, jeg synes jeg ber om kredit for at du ikke... Ja, ja, ja. Så de som ikke overgriper for å bør også få sin plass I... Selvfølgelig. Ja. Rett og rimelig det. Mm. Nei, så vi har tullet mye med det. Han jeg fikk det der. Han har jo skrevet bok nå om Erlend Lo. Så skrev han hilsen sånn, takk for at du ikke tok på meg. Ja, gjorde det. Ja, okay. Det gøy. Ja. Så det ja, ok. Mm. Men faen, er det riktig hvis jeg har sett deg noen nye greier nå? Noen reklame for noen nye greier? Ja, jeg var med på russebussen på TV2. Ja, ja, stemmer, ja. Mm. Hva er det som det høres ut som? Ja, altså det er en humodramaserie om en russebuss og to dudes som prøver å komme seg på på en russebuss. Er det noen som banker på? Jeg tror det noen som banker på. Gud, det ser vi I halvdagen. Ja, så det Ja, så jeg spiller rektoren på den skolen da, hvor den russebussen foregår. Så det jo på en måte litt samme type sjanger da, som førstegangstjenesten. Jeg en streng autoritær person. Ja. Så, men det var ikke veldig mange opptakstaker det, altså, og ikke spesielt sånn. På en måte litt mer skuespill enn det... Førstegangstjenesten var, for at førstegangstjenesten var jo bare å... Jeg måtte liksom ikke spille så veldig mye. Jeg måtte bare være litt oppgitt og litt utålmodig og litt sur, liksom. Ja, ja, ja. Mens nå jo en rektor som prøver å være litt kul. Ja. Ikke sant? Å være sånn... Å være døll, men... Altså cringe, ja, ja, ja. Så det var jo litt artig, men... Jeg har ikke noe sånn voldsom eierskap til det heller, liksom. Jeg tenker sånn, ja, artig å være med på, men det show jeg driver med. Ja, ok, ja, ikke sant. Så du har ikke noe sånn, du har ikke noe sånn kritisk prosess på hva du velger å være skuespill? Nei, jeg får jo innimellom tilsendt en sånn der, kan du lage en self-tape, som det heter da, hvor du filmer deg selv, si noen replikker for en scene, liksom, og så ser de om du passer. Og så har jeg en sånn filosofi på at jeg gidder ikke å liksom jobbe steinhardt for å få det der sånn skikkelig bra. Liksom. De skal jo bare se om jeg ser riktig ut. Og de får en følelse av liksom sånn, om han, personen her, skaper det en riktig energi vi trenger, enn at jeg liksom blåser de av banen på sånn flott skuespill foran mobilkameraet mitt. Liksom. Så jeg må innrømme at jeg tar litt lett på det, ja. Og så tenker jeg, får jeg det så det kult, hvis ikke jeg får det så har jeg det også helt fint med det, ja. Liksom. Jeg fikk jo også det var ikke TV, jeg fikk mail av et castingbyrå, som ja, fan, vi har sett deg gjøre stand-up, jeg tror du kan passe bra I den reklamefilmen. Ja. Og så var det ganske bra betalt, ja. Og så jeg tenkte, faen det kult da. Så jeg sendte jo inn sånn der self-tape, jeg prøvde på ordentlig liksom, ja, ja, ja. At jeg bare, det her går jeg for. Ja. Og så sender jeg inn, da, og så får hun svar, for jeg skal spille skuffa da, I reklamen. Og så sier hun, det veldig bra, men jeg vil at du skal holde skuffelsen og skammen litt lengre. Så jeg lagde en ny tape, så sendte jeg den på nytt. Ja. Fikk aldri svar. Nei! Den vondt. Ja, det var vondt, ja. Og så var det sånn, ja, det var for mye skuffelse. Og, ja, ikke sant. Ja. Jeg var på en sånn, for man jo sånn register, ikke sant? Ja. Hos folk og film, eller noen sånne folk da. Men det sånn castingbyrå, ikke sant? Mm. Som da tar deg inn på et rom, og så skal du jo si, hei, jeg heter ditt og datt, og så hvor høy du og hvor du fra, eller et eller annet sånt nå, bare sånn, og hvor gammel du bare sånn, de har deg et sånn kartotek da, så kan de bla I det, ikke sant? Når de skal lage en reklamfilm, eller ha en statist, eller hva det enda skal være da. Eller ta deg til audition da, til en faktisk rolle liksom. Men jeg var... For det var han Erik Skjoldberg som lagde Okkupert. Han skulle lage en sånn her film om Nordsjødykkerne som Aksel Hennie skulle være med på. Ja. Og der ble jeg innkalt da til
å på en måte gjøre en audition for en statistrolle på oljeplattform. Ok, ja, ja, ja. Så jeg skal bare være en dude på en oljeplattform, liksom, som loker rundt der. Jeg sikkert ikke har noen replikker eller noe sånn, så jeg tenkte sånn, ok, da kommer jeg inn der, og så sier jeg hvor høy jeg og så sier jeg hvor gammel jeg og så sier jeg navnet mitt, og så ha det bra. Ja. Så var det det. Jeg sa alle de tingene der, og så sa hun dame, og da det bare en dame som står med et kamera på et stativ, og meg I det rommet, det ikke noen møbler eller noe sånt, og så sier hun sånn, ja, fint. Kan du gi meg noen følelser? Og så jeg bare, hva mener du? Nei, du får ikke noen replikk, bare gi meg noen følelser. Altså, gi meg noen ansiktsuttrykk, noen følelser. Og jeg bare, du, jeg ikke skuespiller, ass. Jeg skal kanskje stå I bakgrunnen og gi en skiftnøkkel til Aksel Hennig at best, liksom. Jeg tror ikke du trenger noen følelser fra meg. Så bare sånn, jo, men... Jeg vil gjerne ha noen følelser. Så jeg sånn, ok, men da du må nesten si hvilke følelser dette Så hun bare, ja. Kan du være forelsket? Jeg bare... Det er kleinste. Det kan jo ikke være relevant for den filmen. Ja, så det ikke forelsket Nordsjø. Det sånn der, ok, det har vært gått kjempedårlig med disse Nordsjødykkerne, men la du merke at han fyren som gikk I sånn... overall bak der med sånn oransje hjelm. Han virka veldig forelsket. Altså det sånn, det så irrelevant da. Men du jo dum, ikke sant? For du står der bare sånn, ja, jeg har egentlig litt lyst på den rollen, så jeg sto der og latt sånn forelsket jeg. Og så bare sånn, nå, du sint. Så jeg hoppet fra forelsket til sint, og så, du sjalu. Og så jeg bare, og jeg sto der og prøvde å gjøre disse dumme uttrykkene. Så jeg, og, jeg dro derfra og følte meg jo voldtatt, liksom. Ja, selvfølgelig. Man føler seg så jævla dum, ikke sant? For du, det ikke noe at hun sier sånn, ja, det var veldig bra, eller noe sånt. Hun bare sånn, takk, og så det, da har de den teipen. Ja. Med deg som står der og later som du forelsket, og sjalu og sin. Og så... Du må stole på at ikke de bruker den. Ja! Måten, ja. For det finnes et eller annet sted, ja. At jeg står der og... Men det jo faen meg humor da, at den finnes et eller annet sted, hvis ikke den, jeg vet ikke. Ja, du står der I et tomt rom og sjalu, det hadde vært veldig gøy å se da. Ja, ja, ja. Fikk du den da? Nei, den fikk ikke rollen og fikk ikke teipen, og det er bare masse vanskeligheter for ingenting, ja. Men det liksom, tror du det det dummeste du har vært med på, det liksom det rareste, eller det... Ja, altså, hva det? Jeg tenker jo liksom, altså den audition var nok kanskje det mest ubehagelige, egentlig. Mm. Så jeg bare tenkte sånn, ok, dette feil, jeg feil person for dette. Men samtidig, jeg har ikke kvalifikasjonene, åpenbart, ettersom jeg ikke vet hvordan trynet mitt skal se ut når jeg skal være forelsket, liksom. Nei. Men ja, nei, da følte jeg meg veldig sånn veldig ubehagelig. Ja. Men rarest, hva faen det? Du, altså det jo ingenting som rarere enn de rareste stand-up-giggene man gjør. Nei. Så plutselig sånn, hvis det andre mennesker til stede, det et kamera, det sånn, du en del av et apparat, da. Så det kan jo være noen som har en jævla teit idé til en sketsj, liksom, og du med på det, liksom. Men liksom sånn, ok, noen har en idé, noen har skrevet ned noe på et papir, og vi har en produksjon rundt dette, liksom. Ok, man kan være på en rar sketsj eller noe sånt, men stand-up, de dummeste stand-up-jobbene du gjør, liksom, de faen meg dumme, liksom. Og da du så alene, og du så jævlig ute og sykle, liksom. Altså, reft den der panikkanfallet på scenen, da. Sånn, ok, ingen dør. Det ingenting som farlig her. Det ikke noe helserisiko, men du tror, altså, kroppen din reagerer jo virkelig som om, ok, nå blir jeg landsforvist, liksom. Ja, ja. Hvis ikke dette her går bra. Husker jeg var ganske tidlig I karrieren, så var det en sånn, det var en fyr I Stand Up Norge som jobbet der, som takket ja til alle mine sånne dumme ideer. Altså, det mulig, alle sånne bookingbyråer gjør det der fortsatt, men de kaster jo selvfølgelig nykommerne ut I det greiene der, ikke sant? Fordi jeg ville ikke gjøre alt mulig bullshit. For litt penger, ja. For ingenting. Ja. Så det var...
Hvem var det? Det var Mats Hadler, tror jeg. Så var det en som en Magnus Jørgensen og meg. Kanskje Jonna også. Vi skulle da, det var en sånn her firma kickoff som skulle være ute i Fetsund. Så alle disse her folka da, som skulle være på kickoffet, skulle kjøre da 4 busser ut til Fetsund. Det er cirka en times busstur. Og så skulle vi være skjult teater. Skjult teater, at du later som du er en rolle, men det er tull da. Så du spiller jo... Så vi skulle da spille... Vanlig skjult teatergreie er jo at man spiller kellner, ikke sant? På en restaurant hvor folk har et firmaevenement. Så er du en rar kellner. Eller at du later som du er en foredragsholder, og så er det tøyeste foredrag, og alle bare... rar foredragsholder, og så sier du «Hæ, jeg bare kjenner». Det er skjult teater. Ja. Så her var rollen at vi skulle da være guide på disse bussene. Ja. Så vi skulle være da sånn rare guider. Og så skulle vi etter hvert avsløre at vi er ikke guider. Vi er, eller ikke vi, for at vi var jo ikke samlet på en buss. Nei, det var bare det. Det var en og en på hver sin buss, liksom. Du er virkelig on your own da. Ja. Bussjåføren en gang vet du ikke hva dette her er. Nei. Du bare går på bussen og sier «Hei, jeg er guiden deres». Og så er det 20 stykker som sitter og forser på vei til Fetsund. Og så plutselig blir avbrutt av en guide. Og så skal du etter hvert da, etter hvert som du har vært en jævla gøy all rar guide, så skal du si «Nei da, jeg er ikke guide». Mm. Jeg er stand-up-komiker. Så går det til helvete. Nå skal dere få et jævla fett stand-up-show på buss. Ja. Som aldri går bra. Nei, selvfølgelig ikke. Så det har jeg gjort da. Jeg gjorde jo den giggen der, hvor jeg var en av 4 som fikk være på buss og skulle være guide. Og jeg tror jeg sprakk før Karihaugen ut av Oslo sentrum, liksom. Ja. Hvor jeg da var guide og sa... Og det er helt sjukt at jeg ikke tenkte bare sånn, jeg kan jo bare lase meg av guide. Ja. Jeg kommer til å være en dårlig guide uansett. Jeg er jo ikke guide. Så jeg kan bare prøve å være guide. Mens jeg tenkte sånn, jeg skal være en veldig kul, rar guide. Mm. Som falt jo i fisk med en gang, for det var jo bare sånn, altså jeg sa så lite og innholdsløst, var sånn, ut her ser dere jorder. Men de folka der kan faen meg takke seg selv litt også. Hvis du skal ha guidet tur fra Oslo til Karihaugen. Ja, til Karihaugen, til Fetsund. Karihaugen er jo 10 minutter ut av Oslo sentrum. Ja, men til Fetsund, hvis du skal ha guidet tur fra Oslo til Fetsund. Helt sinnssykt. Da, hvor er du fra da, hvis du vil ha det? Det er en dødsdårlig idé, og Stein og Norge burde jo stoppa det for lenge siden, liksom. Men de er bare sånn, ja, vi prøver, se hvordan det går, liksom. Så som sagt, jeg sprakk jo roll, altså jeg liksom blowa coveret mitt som guide ish Karihaugen, og så var det å gjøre stand-up, som ikke var noe sånn, det var ikke noe lettelse i forsamlingen da, til endelig han er ikke guide, han er heldigvis er han stand-up-komiker. Det var ikke sant, det var sånn, takk Gud, endelig, nå skal vi ha det kjempegøy. Så det var jo bare en gisselsituasjon for alle involverte her, liksom, hvor de bare, ok, han, da må vi høre på den der jævla stakkars fyren der, da. Ja. Gjør stand-up, liksom. Det går ikke bra. Nei, selvfølgelig ikke. Det er ikke noe, det er ikke noe bra lyd. De har ikke lyst til å følge med. Og det settet var jo 10 minutter, da. Mm. Og så har du ikke noe mer, så da må du bare sette deg ned på den bussen, sammen med de folka. Ja. Du går jo ikke av. Nei. Og du skal tilbake med de også. Nei, heldigvis ble jeg hentet i Fetsund. Og da møtte jeg de andre komikerne og var bare sånn her, ok, dere har også blitt voldtatt på en buss, ikke sant? Se alle gutta komme fra slagene. Ja, ja, altså vi var så jævlig slagene, liksom. Ja. Og da tenkte jeg bare sånn, dette her er jo ikke sunt, liksom. Altså, man føler seg så nedrig, du er jo... Og at man da fortsetter etter noe sånt, er jo... Det sier noe om psyken til folk som altså sånn folk som blir slått i forholdet sitt, liksom. Du blir. Ja. Fordi jeg har, når kompiser av meg liksom har blitt slått av dama si. Jeg har blitt slått av dama si. Brutalt. Nei, men hvis kompiser av meg for eksempel spør sånn, så sier jeg liksom, du må, altså
det kanskje feil ord å bruke, men noen ganger er nesten, nesten er litt dum for å orke det stand-up-kjøret. Ja. Ja, ja. Som jeg husker, jeg, det er faen ikke lenge siden, det er 1,5 år siden. Så da spurte jeg om, ah, gidder du gjøre en pub oppe i, jeg tror faen det var Gjøvik? Mm. Og så sier jeg ja selvfølgelig til det da, men det var jo liksom, ja vi deler billettinntektene, men du betaler togbilletten selv. Ja. Ja, og, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Og jeg vet ikke om folk er klare over det, men tur i tur til Gjøvik med tog, det er 700-800 kroner det. Ja, ja, det helt tullete. Så kom jeg på Gjøvik, solg 3 billetter, er der, er konferansier, stå foran de 3. Ja. Og da jeg satt på vei hjem da, på det toget på hjem, så bare, så jeg tenkte, faen du en idiot, Espen. Og det jo litt sånn, nei, men man skam. Gjør jo det. Da. Ja, ja. Ja. Og samme som i går, og så var jeg på, idrettshøyskolen, og skulle gjøre en jobb der. Ja, for elever der, eller? For elever der, ja. Ja. Og det var liksom, det var ikke hele auditoriet, det var da 2 klasser som hadde besøk av sine svenske kollegaer. Så de hadde da, da var det en annen stand-up-komiker da, som heter Knut Sørsgaard, som akkurat har begynt med stand-up, som hadde spurt om jeg ville komme og gjøre det. Ja. Og så var det liksom, ja, jeg fikk 1500 kroner, liksom, jeg bare, ja, kan jeg gjøre det, ja. Ja, ja. Så drar jeg det, og så ser jeg liksom, jeg kommer inn der, da, det jo diskotek. Ja. De har jo, de koser seg som et helvete og danser, og det god stemning. Ja. Og så det sånn, ja, nå blir det stand-up. Å, fy faen. Og så står, og vet du hva, det var jo ikke scenen, du står midt i rommet, og da har det en bærbar høyttaler med mikrofonen, så du liksom står og liksom holder med høyttaleren selv. Ja, ja, ja. Og så står du og prater. Og de svenskene kjenner jo ikke hva jeg sier, ikke sant? De bare, vi fatter ikke. Å, fy faen. Det her, ja, det her ikke levbart. Nei, nei, nei. Nei, men altså, man gjør så mye dumme, jævlige, forferdelige ting, og du går tilbake, liksom. Det som å bli slått av kjæresten sin, liksom. Du bare slår ikke opp. Ja. Sånn at fortalte Dag om nykommerturnéen vår? Jeg tror han har vært innom det, men jeg er ikke, sånn, ikke på podcasten, så det er bare å kjøre for på. At, vi hadde jo da noen drodlemøter, hvor fordi han som solgte showet til disse her pubben og sånn, hvor vi skulle spille da, ja. Han sa det er et variert show, med av en eller annen grunn så bare lagde han en meny av ting vi skulle ha med i showet som helt meningsløst, han burde sagt sånn det 4 nye navn som har stand-up ferdig men han bare lagde sånn, en liten beskrivelse av showet som helt unødvendig så det var da det sang imitasjoner. Og det hele avsluttes med et forrykende avslutningsnummer, hvor alle 4 er på scenen. Så, det var innsalget. Forløperne til komikammeratene. Egentlig. Ja. Så, og vi var bare sånn, åja, faen. Og vi var jo såpass nye da, at vi tenkte sånn, ja, ja, vi må jo ha et forrykende avslutningsnummer, hvor alle 4 er på scenen. Selvfølgelig. Og Dag skrev hiphop, han skrev rapptekster, satt hjemme og skrev rapptekster. Ok. Tungt vann prequel der. Ja, ja. Og Nilsi, han skrev rappgreier, og Dag var faktisk ikke så verst, han skrev noe bra rim, han altså. Mm. Jeg håper han har det igjennom. Ja. Og så, men det vi endte på da, for at Nilsi hadde noe imitasjonsgreier, og så endte vi på et avslutningsnummer hvor Sigrid spilte bratsch, for hun kan jo spille bratsch, som er en slags fele. Okay. Og jeg danset, for hun kunne da, altså det her var, det er så jævlig dårlig det her avslutningsnummeret. Nilsi rappa, Sigrid spilte bratsch, jeg danset Michael Jackson. Og Dag spilte blokkfløyte. Spilte blokkfløyte. Men jeg føler på en måte Dag og Sigrid kom best ut av det, fordi at Sigrid kan jo faktisk spille bratsch. Så hun kunne spille en Billie Jean-er på liksom bratschen. At jeg liksom skulle danse Michael Jackson til det, det er veldig vanskelig å se hvor skal man le i dette her liksom. Mm. Men det her gjorde vi hver jævla kveld, liksom. Og Dag kom også godt ut av det, for han kan jo ikke spille blokkfløyte, så han kunne tulle spille blokkfløyte, liksom. Ja. Han liksom spilte solo. Ja, ja, ja.
Og satte noe stjerneskudd i de der høla på, så han liksom hadde pyro, samtidig som han hadde spilt solo da. Ja. Og jeg dansa, og Nilsi rappa liksom. Men Nilsi og jeg kom jo dårligst ut av det, fordi vi prøvde jo faktisk å være litt flinke. Ja, ja, ja. Jeg synes jo liksom sånn, jeg var litt flink til å danse Michael Jackson, så jeg hadde lyst til at det skulle se fint ut. Og Nilsi hadde lyst til å være litt flink til å rappe liksom. Ja. Og det var jo sånn typ det vi snakket om i stad, altså revylåter som bare, hvor du bare rimer litt. Det er jo ikke en god nok idé, liksom. Det her var jo akkurat det. Ikke sant? Ja, ja, ja. Så det her skjedde, liksom. At vi fire sto på scenen med det jævla nummeret der. Og det var veldig sjelden det gikk noe bra, liksom. Det var jo da avslutningsnummeret vårt. Så da gikk vi av, boka gikk av, liksom. Tror du noen i publikum da var sånn, faen, han der kommer nok til å bli en suksessfull, rik legekomiker? Jeg tipper de aller fleste har tenkt sånn der, de her slutter nok med dette ja. Og får seg en ordentlig jobb. Ja, det får seg en ordentlig jobb. Mm. Var det noe spesiell grunn til hvorfor du ble lege? Eller var det? Ja, altså jeg gikk på etter folkehøyskolen, så den folkehøyskolen var jo en idrettsskole. Den het idrettsskolen. For jeg drev da med langrenn og skulle bli langrennsløper. Og så visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre etter det, så jeg da gikk jeg på idrettshøyskolen. Og vi hadde også hatt stand-up for studenter der. Ja, ja, ja. Men jeg gikk der, tok idrett grunnfag, og så tok jeg da en bachelor i idrettsbiologi. Og det gjorde jeg fordi jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre, liksom. For jeg hadde fortsatt å satsa på ski, jeg skulle bli skiløper. Mm. Og så da jeg tok den bacheloren, så synes jeg på en måte den fysiologien og sånn som vi lærte der var jævlig interessant, men det var veldig snevert. Det handlet bare om fysisk aktivitet og hva som skjer i kroppen når man blir sliten, på en måte. Eller når du bygger muskler eller sånne ting. Så jeg hadde på en måte lyst til å lære resten også. Og da var jo på en måte neste steg på programmet da, var jo i og for seg medisin da. Ja. Visste jeg bare digget å være student. Jeg likte å på en måte ikke ha jeg ville ha alt åpent. Ja, ikke sant? For da er det sånn, i den tida der, da var det liksom bedre med deg selv personlig, og ting fløyt bedre etter det, eller var det? Ja, på en måte. Ja, litt. Men da hadde jeg i hvert fall et mål, da. Jeg skulle bli langrennsløper. Mm. Sånn at da måtte jeg jo studere et eller annet, liksom, for å på en måte drive med det. Men om jeg får meg en jobb, så må man jobbe. Ja, ja. Nå har jeg ikke tid til å trene. Ja. Så jeg tenkte liksom at hvis jeg studerer, så har jeg tid til å trene. Og så søkte jeg medisin mest fordi at det var et langt studie, og jeg syntes fag var interessant. Jeg tenkte aldri om jeg skulle bli lege, eller hva slags lege jeg skulle bli, eller noe sånt. Det var mer sånn, ja, da lærer jeg i hvert fall noe nyttig, og noe som jeg liker. Og det er et langt studie, så da kan jeg på en måte klare å bli skiløper mens jeg studerer. Ok, så det var liksom det var plan B på en måte, bare ja, altså, ja. Legegreiene var liksom, jeg tenkte aldri at jeg kom til å ende opp som faktisk lege. Sånn der, å være student var målet mitt egentlig. Ok. Så når det begynte å nærme seg slutten, så var det sånn der, for alle jeg studerte med var jo sånn, ja, man skal ditt og datt, og jeg hadde ikke peiling, så jeg tok turnusen, men da hadde jeg begynt underveis med stand-up. Så da ble det liksom fokuset. Tenkte sånn, hvordan kan jeg opprettholde og drive med det? Så når jeg tok turnus, så hadde det sikkert vært gøyest å dra til Finnmark, liksom på en eller annen øy langt ute i havgapet. Det er jo mer interessant enn å dra til Gjøvik. Ja. Men jeg tok turnus på Gjøvik, for det var i nærheten av Oslo. Så jeg kunne gjøre stand-up. Mm. Så da ble på en måte langrennsdrømmen ble bare sånn sakten sikkert bort underveis da? Ja, den ble borte etter NM i 2006 da Petter Northug slo igjennom. Så var du med da? Ja, ja, okay. Da var han var vel 18 og knuste alle. Ja. Og jeg var 25 eller 26 og trodde at liksom sånn, ok, så lenge folk begynner å gi seg fordi de er for gamle, så kommer jeg til å være best etter hvert. Ja, ja, ja. Og så kommer han av 18 og bare most alle til helvete liksom. Ja. Så jeg bare, ja, det her er jo helt meningsløst. Jeg kommer jo aldri til å slå han fyren der, liksom. Nei. Så Petter Northug gjorde at du la skia på det? Ja, 100%.
Det er gøy. Så ikke at det var sånn, det var ikke sånn at landslagsledelsen lurte på hva slags form jeg var i til sesongen liksom. Jeg var ikke så god altså. Men jeg tenkte at det var liksom en viss mulighet. Hvis jeg virkelig trente, så kunne jeg kanskje klare noe. For det var, er det noen sånne rekruttlandslag? Ja da, det er massevis av sånne ting liksom. Ja, så var liksom. Men nei da, jeg var jo aldri sånn skikkelig god. Men jeg tenkte at faen, det skal være mulig liksom. Ja. Så mine forbilder var sånn Halvard Hanevold og sånne folk som hadde liksom kommet fra ingenting og ja. Fått det til. Da. Sånn sent utviklet ja. Og liksom slo inn og 30. Ja, ja. Ja, okay, ja. Ja, men Mario det... de solgt og sånt. Ja, ja. Jo, man blir jo sånn der litt leitende. Så det, faen, det er, for man finner jo alltid en historie man kan koble seg til, ja. At liksom det er mulig. Men jeg skal la deg komme deg av gårde. 5 minutter til. Ja, ok. Jeg følte liksom at plutselig bare, jeg hadde liksom snakket med folk, faen, jeg skal ha Jonas inn i studio og sånn, ja, da spør om det, men plutselig hadde det gått 2 timer her. Det var, ja, ja. Men hva er det folk har sagt at du sier? Nei, det var legespørsmål, vaksine, det var fasting, det var ja, søvn, ja. Det var liksom sånn der, det var litt... Det er så kjedelige temaer, egentlig. Eller, nei, det er kjempeinteressante temaer, men da må du snakke med Marit Kolby om fasting, liksom. Ja. Og søvn må du snakke, altså sånn... Det eneste jeg kan si, som er interessant med søvn, er at det er ingen dyr som ikke sover. Og det er kjemperart at man da fortsatt ikke vet hvorfor man sover. Ja. Det finnes jo ikke noe godt svar på det. Annet enn at uten søvn så kommer du til å dø. Og så er det veldig rart at evolusjonen har laget da at alle dyr er bevisstløse halvparten av tiden de eksisterer, ja. Som gjør deg utrolig sårbar for å bli spist av rovdyr. Så det er veldig viktig at det fortsatt finnes, men hvorfor det har man ikke peiling på. Det er ganske interessant. Det er ikke noe studier eller noe som viser til noe? Nei, det er masse forskjellige studier hvor de har tappet... cerebrospinalvæsken, som er den der væsken som produseres i hjernen da. Som på en måte er dreneringssystemet inni hjernen. Ble tappet væsker, altså cerebrospinalvæske av hunder som de har søvndeprivert da. Holdt de våkne kjempelenge. Og så tappet den væsken fra den hunden som har blitt holdt våken. Og så putter han inn i hjernen til en hund som da har sovet normalt, liksom. Og da sovner han med en gang. Så det er bare et eller annet i den væsken som gjør at du blir veldig trøtt, da. Ja. Fordi det er... Jeg begynte å høre på lydbok av... Jeg husker ikke hva han heter. Han er en sånn søvnekspert som har vært på Joe Rogan og sånn. Mm. Som snakket om hvilke skader lite søvn har på hjernen over tid. Ja, jeg tror ikke liksom... Nå vet jeg ikke hva han gjør da, men det er mye rart som er på Joe Rogan, det kan jeg si. Så kort oppsummert så kan jeg si at søvn er veldig viktig. Akkurat hvor mye skader og sånn, det vet jeg ikke. Fasting er sikkert litt lurt. Vet ikke så veldig mye om det heller. Men det gir mening at man skal gjøre det, fordi at man lever veldig kunstig liv som et moderne menneske. Man er mett hele tiden. Man lever... i en struktur som er helt kunstig for et steinaldermenneske. Og vi er evolusjonært tilpasset å være steinaldermennesker. Da er det den teorien om hunter-gatherer, altså jakte. Altså gikk flere dager uten mat for å måtte jakte. Også, ja. Så det er den modellen du er biologisk designet for å leve i. Mm. Sånn at med da et sånn sinnssykt overskudd av mat som vi har, så vil jo det ha konsekvenser. Da. Ja. Så gi mening å skulle faste. Men hva gjør du da, som kosthold? Nei, jeg er ikke så jævlig opptatt av det. Jeg trener ganske mye, så da gjør jeg liksom det jeg synes er behagelig. Men jeg har fasta innimellom, for jeg synes det er morsomt å prøve det da. Ja, ja. Men nå er det lenge siden. Jeg gjorde det sånn en gang i måneden, en dag i måneden da. Hvor du ikke spiste, ja? Ja, bare sånn for å prøve. Ja. Se om jeg følte meg noe lettere, eller om jeg følte egentlig mer sånn lettere til sinns. Mhm. Det er litt spennende liksom. Men igjen, jeg er jo da rasjonalist, så jeg er jo opptatt av hva vitenskapen sier. Ja. Og da må det være god vitenskap. Det kan ikke være en eller annen gjøk som sitter på Joe Rogan og
å på en måte ha skrevet en bok som han promoterer. Nei. Så jeg veldig skeptisk til alle disse her guruene som rundt omkring. Marit Kolby jo tilfeldigvis en forsker da, og har peiling liksom, så hun kan jo si noe om de der, om fasting og sånne ting. Ja. Men jeg må innrømme at jeg liksom, jeg ikke noen sånn helsefrik, jeg bare vet at det lurt å bevege seg, og det lurt å sove, og det lurt å ha et variert kosthold, ja. Og ikke spise for mye liksom. Mm. Det, hvis du klarer å holde det, ja. Så er du ganske godt på vei. Men det sjokkerende få som faktisk gjør det. Ja, det det. Jeg kjenner meg igjen. Nei, men da kan vi jo avslutte med den visdommen der. Altså, ja. Tusen takk for at du gadde å komme. Du, veldig hyggelig. Ja, absolutt. Okay.